Herman Evensen har åpnet Pocket 6, gått til 1,2 millioner. Robert Kaggerud, som neste mann til å agere halvstjerne på Konge Dames ut, har nettopp klart å presse av Trond Rande beste hånda i forrige hånd, som dere så i pausen. Sikkert et par stykker som satte kaffen i halsen, men det er jo lett for oss som ser kortene å sitte med fasit og bli enda litt mer overrasket. Vi får komme tilbake til den, for her får Evensen to kunder. Kaggerud med kongedames ut på knappen, og Indersund som får en veldig god pris i storblind. Han syner med dame 10. Treveis til flopp, som kommer 9 S knekt. Indersund med åpent striddrag. Evensen med bestående akkurat nå. Han har par. Kaggerud har et hulldrag. Innersund har vist at han har en tendens til å spille drag litt passivt. I hvert fall er det det eneste vi har sett fra ham. Han har aldri hverken check-racet eller gått i front med drag tidligere. Det har vært check-syn som har vært tendensen. Nå skal han ut og by i front. Ja, det var vel en gang i går hvor han gjorde det samme, donkbet med et drag. 1,5 millioner og raskt kast fra Evensen. Kaggerud med konge dame. Er ikke så fristende, så denne gangen fungerer det fint for Innersund. Ja, tar ned potten som var på 6 millioner her da. Og det er jo slik at man trenger ikke å gå så mange år tilbake før det å donkbette ble sett på som et veldig dårlig spill. Det er fortsatt et spill som man ikke skal bruke med høy frekvens. Det er helt spesielle situasjoner som kan oppstå. Og igjen, ofte da så er det jo lett å sette spillere på drag. Noen ganger gjør man det for å blokke litt, som et blokkbud. Men man skal være veldig selektiv med å gjøre det. Og hvis man gjør det hver gang man har et drag, så vil det til slutt bli avslørt. Hvis man sitter lenge på samme bord som andre spillere, og da blir det jo veldig lett å spille tilbake på. Det er viktig å prøve å kamuflere litt hva du tenker og hva du gjør ved å mikse det opp og gjøre litt forskjellige ting fra gang til gang. Damon Evensen prøver seg igjen her med S-knekk denne gang. Robert Kaggerud har to åttere og syner. Trond Rande kaster. Og her er Per Frode Innersund med S-konge i lilleblind. Har fortsatt bedel bak her. Det er jo nok en gang da, en veldig fin situasjon å plukke opp en sterk hånd i når det er noen som har synt oppspillet allerede, for da får du gjerne ikke kredit for å ha en så sterk hånd nødvendigvis, fordi dette er et veldig kraftig spill å høyne i denne situasjonen, så det gjøres innimellom med langt svakere hender enn S-konge. Plukke fram mange millioner her. 4 millioner 300 000 er budet. Det er tre bette. Men det er jo et bud, så det gjelder fortsatt. Bedell har dame 7 i storeblind. Kommer til å kaste den. Tilbake til Evensen. Han er dominert, vet ikke det selv. Vanskelig situasjon for Evensen her da. Han må jo ta hensyn til at Kaggerud også har synt bak han. Og S-knekt er jo ikke en forferdelig bra hånd når to andre spillere allerede har fortalt at de er interessert i denne potten. Og Evensen er enig med deg. Så er jo spørsmålet, hva skal Kaggerud gjøre med åtteparet sitt her? Takk. Jeg var med en forløpig. Takk. Innersund har 15,7 millioner bak. Og Kaggerud, jeg skulle til å tenke litt på det, regne litt på det effektive stack her hos Innersund. Kaggerud syner. Nå er foran akkurat nå. Vil ha posisjon etter flopp, som kommer 9-4-6. Nå er jeg spent på hva Innersund gjør, for han har ikke treff. Han har to overkort.
Og ganske umiddelbart så får han det på her. Går all in i front. Dette har han gjort noen ganger tidligere. Sverre har tittet på tilsvarende spill før og analysert litt. Nå gjør han det igjen. Det er som Sverre sa. Her får han jo bare syn av en hånd som har ham slått. Litt annen situasjon da, for han har jo bare SHL selv. Men han risikerer turneringslivet sitt. Hva hvis Kaggerud hadde hatt niere i stedet for åttere her? Da hadde det vært blikksyn, og da hadde han dratt så godt som dødt. Men Kaggerud har beste hånda, men kan Kaggerud syne her nå? Fordi det er mye Kaggerud vil sitte inn med mindre enn 8 millioner hvis han syner og taper. Og han er fortsatt ikke sikker på at han kommer til å ende opp som vinner til slutt her med 8-paret når det fortsatt skal to kort til i bordet. Det jeg tror Kaggerud tenker på nå er om Innersund ville gjort dette her med tierpar, knektpar, damepar, kongepar og S-par. For det er et voldsomt stort bud, og Kaggerud har jo helt sikkert også fått høre om denne andre potten hvor Innersund gikk all in med treff på knekten sin. Der gjorde han det fordi han rett og slett hadde lyst til å avslutte potten der og da, ville ikke ha noe mer i spill. Og det samme er jo tilfellet nå, så det kan faktisk være at Kaggerud kommer frem til at han er oppe mot akkurat den hånden han er, for eksempel. Titter litt bort på Innersund. Titter på stacken sin. Hvor mye har jeg en hvis jeg syner og taper? Han vet jo det også, at hvis han er bak, så har han muligheten til å treffe en otter som gir ham beste hånd, men det blir kast fra Kaggerud og Innersund oppe på 26,7 millioner igjen. Men før eller senere så vil disse situasjonene hvor Innersund bare mæler det på i front, går all in. Før eller senere så vil han gå på en smell der, men det trenger ikke å være i dag. Det trenger ikke å være på dette finalebordet. Altså, for her får vi rett og slett ikke mange nok hender til at det nødvendigvis er slik han vil løpe rett inn et monster som syner ham. Men det er risiko, altså. Det er absolutt det. Så lå det jo også to spar der, da. Så Kaggerud tenker at hvis jeg møter et flush-drag, så er altså, han har mange situasjoner hvor han er foran og har best hånd, men han har så mange tapskort at han velger det trygge ved at han sitter igjen med en kjempestor stack i stedet for å risikere alt på et kort. Han tror kanskje også at han er mer enn god nok til å bygge seg opp og ha kontroll over bordet på andre måter. Ja, han kaster Innersund på knappen. Han ser ned på 9-6 ut. Han slipper den. Blindekrig mellom Bedell og Evensen. Potensiell blindekrig. Bedell har jo vist at han er ikke... Han må ikke. Han blir ikke flau over å gi skjenk, og det skal man heller ikke bli, men da skal vi se. Ja, nå skal han inn her. Det der er et synd. Evensen har S-kongen nå. Hva er det som skjer med kortsnittet her da? Vanligvis på stadier så får vi jo disse situasjonene hvor det blir raise and take it, oppspill og kast fra resten av bordet. Men her er det jo spill i hver eneste hånd. Og det er jo helt fantastisk for oss som er tilskuere. Ja, det er det. Og her kommer Evensen. 3,6 millioner. Vennlig hilsen, Raymond Evensen. Og Bedell blir jo tvunget til å kaste her. Var inne på Sverre. Har jo hatt litt analyser tidligere, og Sverre har igjen tatt en titt på noe av det som vi har sett på finalebordet til nå. Ja, det var kanskje heller det at jeg hadde også lyst til å vise frem en hånd som noen kanskje har gått glipp av fordi den kom under reklamepausen her. Nå er det litt vanskelig å se akkurat av bildet på toppen her i grafikken, men det er jo slik at det først er en høyning. Men den kommer fra bøtten. Det er essensielt i denne hånda. Kaggerud, han har gått til 4 millioner. Vi ser her Rande sitter med 18,5 og vurderer i store blind. Kan jo allerede foregripe begivenhetsenes gang. Han kaster den hånda.
Det et litt uffent valg, synes jeg, når man spiller mot Button og Smallblind, spesielt med tanke på at Kaggerud har vært såpass aktiv som han har vært i forkant av dette og blitt litt plukket på. Han litt irritert over at han har synt mange ganger og måttet slippe hendene. Denne gangen så kontra han igjen, og det kastet der med damepar, det for tight for min smak, men det nok også en tanke i bånd her fra godeste Randa, at han synes det vanskelig, fordi han har to valg. Han må investere alt, eller han kan kaste uten at det har kostet ham noe som helst, og han vet ikke helt hvor han står her, men jeg tror nok han skulle hatt den muligheten tilbake. Samtidig vil jeg også poengtere at jeg synes at mannen jeg kritiserte i sted for å pushe i front, jeg synes den pushen han hadde nylig, den var bedre med AK enn det den var med Knekk 10 tidligere. Jeg synes han har spilt seg opp, ja. Ja, utvilsomt. Jeg er enig. Per Frode Innersen, vi ser helt andre tendenser enn det vi så i går, da han ble veldig passiv. Liksom enten superpassiv eller hyperaggressiv. Og som du helt riktig påpeker, så var det også en litt annen situasjon da han gikk i front med Pocket S, men samtidig veldig risikabelt. Nå vi også på et annet stadie i turneringen, så de sitter ikke like dypt som det de gjorde før. Og det bidrar jo til at slike spill ikke blir like, ja, hva skal vi si, de jo like farlige sånn, med tanke på turneringslivet, men samtidig så er det ikke like, hjelp meg da, Kjetil Ore, jeg leter det, de er ikke like ukonvensjonelle, kanskje, men risikable. Ja, absolutt. Jeg var litt inne i potten som foregår her, så jeg tenkte jeg bare skulle la deg fullføre, og så skulle jeg følge med litt, for her klarer Evensen og Kaggerud å sveive inn en masse skjetonger i blindekrig. Ja, for Evensen da, med nierne blir trebettet av Kaggerud som har 10-5, og Evensen velger å syne. Og så kommer det et S i flopp her, og det jo Kaggerud som har representert at han der oppe. Evensen sjekker. For Evensen sin del da, hvis han tenker at Robert Kaggerud la inn den trebetten ærlig, altså at han hadde en hånd til å gjøre det med, så nierparet hans slått. For da har enten Kaggerud et bedre par enn niere, eller så traff han det ese. 7,8 millioner i midten, Kaggerud byr 2 millioner. Jeg tror Evensen nødt til å syne en gate til. Det nok også en faktor at Robert Kaggerud nok den spilleren de fleste har minst lyst til å gå i klinsj med på dette bordet. Evensen syner, det har du helt rett i, Kjetil. Tørn en konge, nytt skummelt kort for Evensen. Og hvis Kaggerud klarer å fyre en kule til, så tror jeg dette vil fungere for Kaggerud. Det ikke dermed sagt at han tør å gjøre det. Evensen sjekker igjen. Det jo et skummelt kort for Kaggerud også, da, for han tenker jo det at Evensen har jo spilt opp med noe, og synt trebøtte med noe, og synt floppbudet med noe. Og hva igjen, altså, hvis han nå skulle by... Nei, han sjekker bak. Han sjekker bak, og så treffer han på Rivers, og det gir han beste hånda. Da tipper jeg det går sjekk igjen, ja. Evensen tenker vel kanskje sånn, ja, men jeg synte jo trebett, og det kan jo... Jeg kan jo kanskje gi inntrykk av at jeg veldig sterk, for jeg synte jo på flopp også. Men, nei, han sjekker. Da tror jeg du får rett, Kjetil. Jeg tror ikke Kaggerud prøver å få verdi ut av tieren sin. Jeg tror Kaggerud sitter og tenker at jeg kan være bak her. Det kan selvfølgelig være at Kaggerud setter Evensen på en hånd bedre enn tieparet og sitter og tenker på om han har mulighet til å spille for å få den hånda til å kaste. Ja, det godt mulig at inni hodet til Kaggerud tenker han at eneste muligheten jeg har til å vinne her, det ved å by. Og her kan se her, 7 millioner han så god at han setter Evensen på pocket 9, og dette for verdi, så skal jeg spise hatten til Bedell. Men jeg tror du var inne på det. Og der kommer kastet fra Evensen og Robert Kaggerud opp på 28,8 millioner. Ja, her minn meg på at jeg spør Robert om dette her senere i kveld når alt dette her over. Men vil du...
Vil du vite svaret? Du så sugen på den hatten til Bedell at du tar den risikoen med at han kanskje svarer at ja, jeg tenkte at han hadde et underpar der? Ja, det, jeg gjør det. Blindrop, 350.000, 700.000 med 700.000 i ante. Fem spillere igjen I main event etter at det var 1050 som startet for fem dager siden. Alle sammen garantert minst rundt regnet da 210.000 norske kroner. Og det 1,2 millioner kroner til vinneren. Så det sprang på premiestigen også som kommer. Bedell med knekt 6 I cutoff etter at Innersund kastet. Han slipper. Raymond Evensen med S10 på knappen. Litt ned nå på 12 millioner bak 1,5 som han har lagt inn. Ja, det litt under 20 big blinds når han har startet her da. Det begynner å bli litt mindre komfortabelt for Evensen etter den fantastiske starten han hadde I dag. Ja, men det mindre komfortabelt for alle egentlig nå. Men raise and take it for Evensen som får tilbake litt grann. Disse blindnivåene, når blindene går opp, det jo rett og slett for å tvinge frem spill. Og nå ser vi at Kaggerud som chip leader har 41 ganger store blind, tett fulgt av Vinnersund som har 38. Så det Bedell med 26, Rande med 24 og Evensen med 22. Og jo lenger tid disse sitter og... Jeg håper å si bytter setonger, sender setonger fram og tilbake til hverandre. Jo dårligere tid får de jo egentlig, jo mindre rom for spill får de ikke. Det at de ikke har gjort så godt de kunne for å slå hverandre ut og vinne alt. Men det noen ganger så det, blir det sånne situasjoner. Det kort som gjør at ingen av spillerne kommer seg av hender. Og så blir det til slutt kortene som bestemmer hvem som går seirende ut av duellen. Kaggerud åpner E6 her. Plass til Innersund I storblind. Ser ned på konge 10. Og jeg tror jo lenger tid dette tar, jo mindre fordel Innersund. For vi så I går at han var veldig sliten mot slutten av kvelden og begynte å gjøre en del sånne litt overilte avgjørelser som I går gikk bra for Innersund sin del. Det kan du høre I dag også, men jeg tror han den som... Kanskje først kjenner litt på det der at åh, nå det tungt, nå det slitsomt, nå vil jeg på en måte enten få det overstått eller få det gjort. Ja, det kan du ha rett til det, Stig. Så det jo den andre siden av den samme saken nå, at jo lengre tid det tar, jo høyere blir blindsa, og jo mindre fordel får spillere som Kaggerud av at de rett og slett mister manøvreringsrom I pottene. Det jevner ut variansen, rett og slett. Ja, det et veldig godt poeng. Se på Innersund, og stirrer han bort på Kaggerud. Han som snakker først her, har gått I front noen ganger. Nå ble jeg sittende og tenkte på at jeg sa at det jevner ut variansen, men det øker variansen, ja, selvfølgelig. Sånn at det blir mye mer åpent hvem som favoritt til å vinne. Ja. Check, bett fra Kaggerud og kast fra Innersund, som så veldig skummel ut da han kom med en liten stare down på Robert Kaggerud, men smilet var plastret på rett etter at kastet kom. Jeg får se hvor mange venner jeg har det. Vi har jo snakket litt om dette kortsnittet, at det så fryktelig mye sterke hender på bordet, og fått noen innspill på Twitter om det, om vi spiller såkalt short deck poker, som en ny form for Texas Hold'em, hvor alle kort under 7 I kortstokken rett og slett ikke med. Skulle nesten tro det var noe sånt, ja. Men ta det helt med ro. Her alle de 52 korta I spill. Og hvor da S også teller som... Det var ikke så langt. Ja, det stemmer. Både I topp og bånd, sånn som du gjør her. Det lover bra. En siste kamerat nå, så dette I orden. Vær så snill da. Denne gangen kan det hende Bedell får ønsket sitt oppfylt. Han har jo bedt om at de andre skal kaste seg hver gang han I storeblind. Det farlig.
Ja, så Innersund som prøvde en liten finte der. Der får du masse ekstra penger for. Ja, nei, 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 hallo. Du må by noe, da. Våknet plutselig opp med en hånd han hadde lyst til å spille der, Bedell. Vi tar oss dit til en bitte liten pause her straks tilbake.
Trond Rande har åpnet S8 suit, fått syn av Indersjøen med S-knekt suit. Og her ser pedellen ned på 2-9 på knappen. Det er spill hver eneste hånd, og det er ikke fordi spillerne er overkant aktive. Det er rett og slett det at det er starthender som dikterer. Det er ikke så ofte man ser disse tre- og fireveis til flopp-situasjonene som vi blant annet hadde en av i pausen her. Men Bedell syner 1,5 millioner, og nå blir det bare treveis i denne hånda da, eller bare i anførselstegn. Ja. Det er uvanlig å ha potter mellom tre og fire spillere på et finalebord. Og floppen var en treer og en femmer, og en konge. Et overkort til Bedell sitt par, Rande og Indersjøen. De har S-høy, det er en ruter der for Indersjøen. Nå sjekker de til Bedell som sjekker bak. Så kommer det rutterskyv på turn som gir Indersjøen nøttflørsdraget. Rande sjekker. Nå skal Indersjøen by, og det liker han. 1,7 millioner. Det gir 1,7 millioner. Ingen av de andre som viser noe interesse på flopp. Indersjøen med draget har ikke noe ferdig hånd. Isa sender sjanse til å vinne, ikke bare sjekke og håpe på å treffe på river. Bedre tendenser dette er fra Indersjøen enn det vi så sent i går kveld, da han var veldig trøtt og sliten. Bedell har fortsatt beste hånda. Ja, jeg tenker noe som så at han skal være med til river her. Ja, det eneste problemet hans da er jo at Rande spilte opp før flopp, og så synte Indersjøen. Og så fikk Indersjøen sjekken på turn, og egentlig greit at også, ja, han blir med en gate til, men samtidig, han må bekymre seg litt for at Indersjøen kanskje sitter med en konge og har truffet toppar. Men da får vi river, og det er en tier. Bedell er fortsatt best, men hvis Indersjøen nå klarer å fyre en kule til, det er nok et overkort i Bedell sitt par. Bedell har 11 millioner igjen bare, så nei. Han gir opp Indersjøen. Bedell sjekker bak her, tror jeg, hver gang. Hva ville mamma minne gjort nå, da, tror jeg. Kan være at han setter Indersjøen på treff på 7 eller 5 selvfølgelig, men jeg tror det er for risikabelt å by her med stacken til Bedell. Ja, plukker fram skjetonger, eller brikker. De tar skjetonger på alle, det er så mye lett. Ja, det er faktisk det. De har vært 1 million per stykke, i hvert fall disse firkant av skjetongene, for å si det sånn. Ja, kommer det bud her altså. Litt for, de er 2.250.000. Ja, Indersjøen. Det er nå tydeligvis han først skal begynne å tenke på om han skal syne eller kaste. Kunne han vel brukt den tiden som Bedell brukte til å by, til å tenke igjennom. Klart det er greit å få med seg budstørrelsen, men det er litt det her å tråkke opp løypa. Hva er ditt neste trekk? Det går an å tenke flere trekk fremover. Jeg anbefaler deg å kaste deg. Kom igjen, kaste deg. Du hadde jo fløsjen sist da jeg gjorde sånn da. Du påpeker jo et viktig poeng her at den tieren på river var den tredje hjerteren, så et flush-drag fra flopp ville fylt. Ja, det var kanskje det han tenkte på da man skulle prøve å check-raise. Men igjen, det er jo noe han da burde ha tenkt over på forhånd og veid fordelene opp mot ulempene. Jeg hadde en god tida da, nemlig, og da tenkte jeg, da kan vi få ut pitte litt grann. Ok, thank you, Tony.
Ja, virker faktisk som at Bedell han bør niparet sitt for verdi der. Satt kanskje innersyn på at han traff tørn når han begynte å by. For jeg tror alle hender som slår et nipar der syner på river. Ja da. Nei, jeg har en tanke bak alt, Tom Bedell. La dere ikke lure av på å si, det litt utradisjonelle antrekket og bohem-looken til Tom Bedell for nye serier, så kan jeg informere dere om det, at han reiser rundt i verden og spiller store, dyre pokerturneringer og har gjort det med hell. Har en rekke titler og veldig gode plasseringer, også nå nylig. Har spilt inn over 1,5 millioner dollar da, bare på live turneringspoker, Tom Bedell. Og da inne på topp 10-lista over nordmenn når det gjelder pengepremier i live pokerturneringer. Innersund som åpner knappen. Nei, hijack det han åpner selvfølgelig. Konge knekt hos Innersund. Bedell har S8 suit. Han syner. Kagru har S10 i lilleblind etter at Evensen kastet på knappen. Får vi enda mer av det da, at det er oppspill og syn. Det har vi sett ganske mye av, synes jeg. Ja. Og stort sett da så ender det med at noen plukker opp en god hånd bak og kommer med trebetten. Ja, nå så vi at Kagru han kastet Rande som sitter i storeblind. Får en veldig god pris her til å syne seg inn med 9-8. Må legge på 800 000 til, og det ligger 4,7 millioner i midten, drøyt det. Men han skal trebette her til 3 750 000. Vi fikk trebette, selv om ikke det kom fra en veldig god hånd, men kan dette være det jeg etterlyste tidligere da, at det Rande som har giret om litt grann etter å ha spilt veldig forsiktig siden starten i dag, så begynner han å virkelig legge litt press? Han hadde jo dette aggressive spillet i går, på dag 4 av turneringen. Det viste han oss at han mestrer, og han kan være helt overveid at han hadde en plan inn til dette bordet, og nå har sittet og fulgt litt med på tendenser og har begynt å bli sikker på hvordan han skal spille videre. Det er jo ikke en dårlig strategi nødvendigvis heller det, å ta det veldig forsiktig de første timene av et TV-sendt finalebord for å få litt informasjon om hvordan de andre spiller, hvis han har noen kompiser som følger med på sendinga og så videre. Innersund som kastet konge knekt, og det var han som spilte opp til dans. Nå er det bare Bedell som står i veien for Rande sin 9 høy. Nei, du skal slippe. Åh, får syne her, Rande. Vi ser jo at han er kraftig dominert, men allikevel, han la inn trebette. Han har initiativet, og han har posisjon etter flopp som kommer 10-3 knekt. Det betyr at han flopper åpent stridrag her, ikke noen ferdig hånd. Bedell har fortsatt S-høy, en spar for Bedell der. Rande byr 2,5 millioner tilbake til Bedell. Ser ut som dette kommer til å fungere veldig bra, for her var det veldig lite for Bedell i floppen. Samtidig så syner han seg jo inn med S8 der, så han kan jo ikke forvente å floppe så forferdelig godt alt for ofte heller da. Nei, og Rande, bare så det er sagt, her flopper han jo veldig godt med dette draget, som jo er sterkt. Men han ville bydd 2,5 millioner her, uansett om han hadde floppet det draget eller ikke, rett og slett for å ta den ned, for han er jo på en sånn liten trebett-stil her. Så er han bare rett og slett veldig glad for at han fikk en flopp som gjorde at han igjen, altså kan føle seg litt grann tryggere, ikke riktig gjennom, men han vet jo det at hvis han byr her nå så, og får syn, så vil han ha outs til å få den beste hånda.
det blir synd. Åh, Bedell syner med Esøy. Har denne bakdør-flush-muligheten? Det er litt det som gjerne kalles for en float. At du bare tar et syn til og flyter videre til turn i håp om at Rande skal bli litt redd og gi opp potten og sjekke til Bedell. Floater ut av posisjon. Nei, det er Bedell av posisjon. Han sitter i cutoff. Ja, Bedell sitter i cutoff, ja. Du har helt rett. Jeg tenkte at han satt i blinde der han vanligvis velger å syne. Du har helt rett. Det la jeg ikke merke til. Det snur opp ned på alt her. Ja, det var veldig godt at du sa Kjetil. Men Rande da, som du påpekte, har jo dette draget som gjør at det er litt tryggere å putte skjetongen i potten. Ja, byr igjen 4 millioner når bordet parer seg med treer på tørn. Nå blir det tungt for Bedell. For Bedell... Er knekt godt nok? Han har jo bare en mulighet til å spille videre her, tror jeg, og det er å gå all in, og det tror jeg er alt for risikabelt for Tom Axel Bedell nå. Se på Rande. Du vant. All my money's... Og Bedell kaster, det er sterkt spilt av Trond Rande, som er oppe på over 30 millioner. Og der... Jeg trengte den der etter den dårlige jeg gjorde i sted. Fikk han puls. Jeg trengte den etter det dårlige spillet jeg gjorde i sted, sier Trond Rande. Da sikter han nok til det dameparret som Sverre var inne i studio. Jeg mistenker at han har noen venner på railen her nå, Tom Bedell. Jeg tror det stemmer bra igjen. Det var faktisk bare begge to. Han har jo mange venner på railen, men han har noen venner som er spansktalende, tror jeg. Kan være at det er noen venner hjemmefra da, som for Tom Bedells tilfelle da er Spania, som har kommet for å følge med kompisen sin på finalebordet. Det er jo ikke utelukket at hvis du har en kompis som sitter på et stort finalebord, at det blir en aldri så liten feiring når spillet er over. Så det der kan lende seg det. Det har skjedd et par ganger tidligere i historien, det har det. Rande lipper inn med Thor Parr. Innersund har S7 suit i Storeblind og skal høyne her. Når Rande limper det to-paret, så kommer han aldri i verden til å kaste, selv om Innersund går til 1,9 millioner. Der kommer synet blikk raskt. Lyder hans T3, jeg tenkte på blikk-syn, men stokket seg litt i grann. Floppen kommer S7-5, to-par for Innersund. Rande sjekker. Bud og kast fra den nye chip-lideren. Nå løper han av seg litt skjetonger der, så jeg tror Kaggerud er ganske jevn med Trond Rande, mens Per Frode Innersund, han får et par millioner ut av Rande. 3000, 6000, 6000. Dette er jo det de spiller om da, i tillegg til en hel masse penger. Pokalen, tøflene og ikke minst denne klokka fra urmaker Kristensen. Samt en tur for å spille VM i poker i Las Vegas litt senere i år. Der er jo innkjøpet $10,000, så det er jo ikke noen liten ekstra premie det heller. Nei, det er å presisere at det er jo da samme øvelsen som vi spiller her i Main Event i Las Vegas, men det er jo en rekke andre øvelser. Vi har passert noen 60 forskjellige der nede. Jeg vet ikke akkurat hvor mange det blir i år. De pleier å øke litt grann for... Det kommer stadig nye. Ja, det gjør det. Så der kan man reise ned og spille turneringer i veldig mange innkjøpsstørrelser. Det var bra.
Randa har åpnet S dame til 2 millioner. Mamma sier at jeg bør kåle, men pappa han sa... Nei. Bedell med 7-5 i Storeblin. Pienso que debo tirarme. Med tiro. Jeg fikk beskjed om å kaste henne. Kaster 7-5. Men neste gang blir det synd. Da blir det bra. Jeg lover å aldri reise ned der, bare for å ha sagt det. Det et løfte jeg tviler på blir overholdt, der han lover at han aldri skal høyne. Men en ting som litt viktig her, nå fleipet han jo med det bedel, men dette faktisk litt vesentlig. Han sa jo selv at jeg spurte kompisen min bort på raiden om jeg skulle kaste 7-5, og han sa ja. Men samtidig, han skal passe litt for dette her, for hvis han snakker spansk med Braylon og noen som står der, så jo det faktisk ikke lov under en hånd, da man holder seg til norsk eller engelsk. Det turneringsreglene, for det én spiller per hånd, og du har ikke lov til å rådføre deg med noen som står og ser på. Og dette vet jo Bedell veldig godt, så dette her var jo en sånn fleipete situasjon. Bedell hadde sagt fra at han skulle kaste allerede. Men dette viktig å tenke litt på. Og særlig hvis man som nordmann skal spille turneringer i utlandet som ikke Norges mesterskap, da må du holde deg til engelsk. Du kan ikke sitte og snakke norsk med en venn hvis du sitter ved bordet. Eller du kan ikke snakke norsk med en venn som står og ser på deg hvis du i en hånd. Nei, da må du vente til du har kastet kortet ditt. Kortet dine, og aller helst så skal du reise deg fra bordet og gå bort til kameraten, sånn at du ikke forstyrrer spillet unødvendig mye. Bedell, som nå går med 9-5 og legger inn en åpning, får kast fra blindene, får respekt. Dette kaller vi å stjele blinder. 9-5 ikke en spesielt god hånd, men han satt på knappen, hadde bare to spillere bak. Og de hadde ikke noe særlig å stille opp med, så det gikk fint for Tom Axel Bedell. Navnet mitt faktisk pokerens Messi, kaller de meg i Spania, og det ikke mange så... Og så jeg fanklubb på mange, mange, mange tusen mennesker. Se for deg den, du. Det ikke mange som... Ja, jeg mistenker at det litt skryting på gang her. Ja, så vet du, kjeften går i ett. Jo, men det ikke noe galt. Det Norge, janteloven regjerer. Ja, og det... jeg vet ikke om det stemmer. Nei, det kan godt være det. Jeg tror det stemmer, ja. Og dessuten så... Burde i større grad være lov å skryte litt av seg selv. Absolutt. Det hadde vi bare hatt godt av. Vi nordmenn litt sånn... Rett og slett litt stygge der. Jeg synes det blir liksom så fort gjort at folk skal rakke ned på mennesker som skryter litt av sine egne prestasjoner. Det synes jeg man skulle fått i større grad lov til å gjøre når man har prestert så mye og så mange ganger som for eksempel Tom Bedell. Det må være lov å være stolt av det man har fått til, om det stort eller lite. Ja, pokerens Messi må kaste seg etter en gang, han. Kast til Kagru i Lilleblind, 7-4 ut. Jeg har Trond Rande i Storeblind. Hører vi at pokerens Messi Real Madrid-fan? Det skal vi ikke gå noe mer inn på? Nei, Kagru limper. Rande tjekker 5-2. Floppen kommer 5-4 konge. Rande som treffer femmepar. Kagru med treff på fireren. En ruter for Kagru der, som tjekker. Rande byr 1 million. Kagru syner. Tor på turn. Check fra Kagru. 2 millioner fra Rande. Og Kagru kaster. Og da... Spiller Rande på 33,1 millioner. Kom seg unna der Robert Kagru, og selv om han hadde seg et par i blindekrig.
Players, if you are registered for our PNL tournament, the tournament has started about 4 minutes ago. Det fortsatt fem spillere etter at Endre Sagstuen var den siste som brøk ut på sjetteplass, og det begynner å bli en stund siden nå. Det gjør det, og når vi sitter med like mange spillere over lang tid, så betyr det jo at det blir mindre spillerom for alle sammen, for vi har vel økt blindsnivået et par ganger siden Endre Sagstuen ble slått ut. Tom Bedell, dame 9. Litt ny tendens her nå fra Bedell. Han har girret opp. Nå åpner han I større grad. Ja, med all den rutinen og erfaringen han har fra store finalebord, så overrasker det meg ikke. Evensen all in. 8.575 med pocket 3. Kast rundt til Innersund. Han kastet S8 tilbake til Bedell, som igjen prøvde å stjele blinder. Dame 9, greit nok hvis du får et syn, så det mange flopper som kan treffe deg godt. Så forsøket helt fint, men når Evensen nå går all in over, så må dette virke veldig sterkt for Bedell. Han vet jo ikke at Evensen har rundepar. Og selv om han hadde visst det, så det klart, da må du ta den coinflippen da. Hva gjør jeg på nå da? Nei, nei, nei. Det så skammelig dette her. Uff! Akkurat dette, ja, ja, det kan jo selvfølgelig hende at Bedell vurderer og syner, selv om jeg tviler veldig på det, men det jeg skulle si var at I sånne situasjoner hvor du faktisk ikke har noen reell avgjørelse, da liker jeg godt at man ikke bruker unødvendig lang tid på det. Jeg har ikke noe mot å ha spillere som prater og bruker tid på bordet, men ja, det vitner litt mer om sløsing da, når avgjørelsen egentlig ikke der. Raymond Evensen satte turneringslivet på spill, men det gikk bra. Han her fortsatt. Vi tar en liten pause.
podcast rundt til Raymond Evensen I Lilleblind har ikke lyst til å gå I clinch med Kagro I skjenk. Tom Bedell som har tatt litt skjetonger fra Trond Radde mens vi var I break. Eller på pause som man sier på norsk. Det betyr at Bedell oppe på 20 millioner. Rande ganske jevnt mellom de helt opp I toppen der, men det ganske jevnt de tre som ligger fra tredje til femte også. På TV 2 at det var en av Spaniens mest kjente spillere. Hørte du det? Det kommer på TV nå, og det blir jævla flaut å høre. Kaster Evensen på knappen S2. Han kaster. Kagru med 6-5. Nå litt tilbake til sånn som det tradisjonelt når ikke kortsnittet som normalt. Ja, hittil så har det nesten vært en sånn høydepunktsending. Det har vært helt ekstremt hvor hver eneste hånd har vært interessant. Kagru limper inn på knappen. Randa har kongedame og høyner til 2. Nei, 1,7 går han til. Blir det fortsatt på 350.000-700.000. Kagru som hjelper dealer skyver skjetongene litt nærmere dealer, sånn at dealer slipper å strekke seg. Og det noe å bite seg merke til hvis du spiller live poker. Det en veldig hyggelig ting. Det noe dealerne setter veldig pris på. Kagru syner. Ja, spesielt på TV-bordet, for det veldig stort I forhold til et vanlig pokerbord. That's why I ask for the biggest, biggest ball. Så det I 10-7 I flopp. Det hulldrag nede der hvor du så glad I å ha drag når du har stridrag, Kjetil. Kagru sjekker med det hulldraget. Rande med 2 overkort, og også han hulldrag der oppe. Og så har Kagru strid. Problemet hans nå jo at bare sekseren hans spiller. Og om noen har en knekt, så vil de ha en bedre strid enn han. Pluss at det jo veldig tydelig at det gode muligheter for å være oppe mot en strid når 4 av de ligger på rad I bordet. Kagru skal ut og by her. Rande sjekket jo flop. 1,5 millioner. Rande med 2 overkort og drag. Naturlig. Der tror jeg Rande kastet, ja. Han var litt nervøs og valgte å ikke risikere noe mot Kagru. Og det skjønner jeg godt. Når man oppe mot en tidligere main event vinner, riktig nok ikke Dublin, men på norsk jord. Og som I tillegg da har 2 titler til. Jakter sin 4. For å bli medlem I en eksklusiv klubb hvor det bare 2 spillere som medlemmer akkurat nå. Det har mange som har vært I nærheten av å øke ytterligere. Og vil også si at begge de 2 som har 4 titler har vært I nærheten av å ta sin 5. Her under dette mesterskapet. Ja, det blir jo en spennende duell da, helt til en eller annen klarer det. Hvem det som blir førstemann til 5? Og det jo langt ifra gitt at det en av de 2 som har 4. Trenger ikke eller en av de 2 som har, eller av alle de som har 3. Nei, da trenger ikke å bli Torstein Iversen eller Tor Arne Fenes. Kanskje det blir meg eller deg? Det kommer det ikke til å bli. Bedell åpner resknekt her. Det så greit det der flåten med å ikke spille. For da kan man si at hvis jeg hadde vært med, så hadde jeg sikkert hatt flere titler. Jeg sa jo det når jeg dro over I år og har jo da sittet her hele tiden. Og det jo som jeg har sagt til alle som har spurt om jeg skulle spille nå, så jeg har sagt at I år står jeg over, sånn at dere også har en sjanse til å få vinne en gang. Bedell som spilte opp fikk syn fra Kagru som har 10-8 suit på knappen. I'll give it to you in 3 hands. I need it now! Sjekket Bedell I front der. Kagru flopper 2 par her. Nei, no. Han banket I hvert fall I bordet etter at huden var dratt inn. Nå driver han å snakke spansk I potten igjen, det sånn som man ikke skal gjøre. Garantert at det min pott. Kan du gjøre hva du vil?
Hulldrag for Bedella. Bedella jo klar over dette her. Det en sånn gammel regel som sier at når det kommer en tier I flopp, så skal man trå litt grann varsomt. Kangaroo byr 2 millioner. Er det sånn kort som, og grunnen til det jo at det et kort som gjerne noe som folk kan syne et oppspill med, eller at de da har kort ved siden av som spiller sammen med den tieren, så det grunnen til at det var en gammel regel, og fortsatt egentlig en regel som man skal tenke litt på. Ikke spillregel, men en gyllen regel. Ja. Thank you. Bedell syner, og så kommer det en tier til. Det fullt hus for Kangaroo. Og Bedell drar dødt. Ja, for hvis Tom Bedell nå treffer en dame på river som gir hans drit, så hjelper det ingenting. Snarere tvert imot, for Robert Kangaroo, han har fullt hus. Bedell sjekker. Ligger 8.850.000 i midten. Kangaroo. Ja, det jo Bedell som har den effektive stacken med 16,6 millioner. Kangaroo vil jo prøve å få alt. Og hvis han skal klare det, ja, nå sjekker han bak her. Prøver å slippe inn Bedell litt, og det lykkes han med, for Bedell treffer på river. Det en knekt her. Og det Kangaroo kanskje håper, eller vi vet at han håper på det, men det han håpet på da han sjekket var kanskje at Bedell skulle gå I front her, så at Kangaroo kunne gå over, at det var en mulighet til å få hele stacken til Bedell. Så det mange som sier, ja, men Bedell kan jo ha bedre enn Kangaroo. Men det klart, og det sant, det mange kombinasjoner av kort som gir Bedell et bedre hus, eller kunne gitt Bedell et bedre hus. Men det sånn som man bare må leve med I så fall, men nå ble det check fra Bedell. Da skal Kangaroo gå for litt verdi her. Ja, selv om Kangaroo har det nest dårligste huset som mulig å ha, så jeg ganske sikker på at han tror han har best hånd her. Og han kommer til å by. Her kommer det. Det en håndfull millioner, det der. God håndfull millioner, 6,5. Det mulig at du spiller S-damme? Det så sykt? Jeg var S-damme hele tiden, og jeg skal nå lo entiendo. Ai, mamma mia, det går ikke an. Garantert S-damer. Det tida par jo ikke helt utenkelig, men det må være S-damer. Good read. Du alt for god for meg I dette spillet her. Faen altså, S-damer. Du ligger bak hele veien, og så tar du meg på siste. Mamma, se hva jeg kaster. Skjønner du hvor tjukk I hodet jeg? Og så kaster Bedell her. Prøver å gi inntrykk av at han sterkere enn det han egentlig men han hadde en avgjørelse der som var høyst reell med treff på river. Og Kangaroo. Han fortsetter å bygge. Det som imponerer, han vært så stabil. Ja, han vært under, altså han vært nede på 25 millioner og sånne ting, men bygger seg sakte, men sikkert opp uten å ta disse store sjansene og minner om at han kastet S-konge før flopp mot et digert push tidligere. Og det nettopp av denne årsaken her, han føler at han på en måte kan ta disse småpottene som nå likevel veldig store. Og har tålmodigheten, selv om de spiller femveis. Og nei, det som vi så han da I 2018 I Stokke, da han vant main event der. Da var han jo en av de minste stackene brorparten, vil jeg si, av finalebordet. Men satt og ventet og veldig velkalkulert. Og så da på Gardermoen I høst, så ble han jo nummer fem, men
Da var det også litt sånn den situasjonen at etter hvert så følte han at han måtte finne en hånd og gå med den mot da Småberg, som jo oppet variansen. Ja, Robert Kaggerud god i alle fasene av spillet, så det jo ingen tvil om at det aller skummeleste når han har mye skjetonger, som tilfellet her. Ja, han har pocket 9 også, åpnet på Bedell sin store blind. Bedell har konge 10. Det har vært å forsvare med den. Bedell med drøyt 20 ganger store blind bak. Nei, du skal få en siste presang, og dette er sannsynligvis siste gangen i ditt liv du får en presang av. Og han syner. Mamma min, mamma min. Ja, fikk vi se en femmer i døra. Det er ett overkort til Kaggerud sin, eller sitt par. Dame 4-5, Bedell tjekker. Kaggerud tjekker bak. Dette er en pottkontroll. Sekser på turn. Tjekk fra Bedell. Kaggerud byr 1,5 millioner. Og Bedell kaster. Tenk å ha den hånden i sted. Hus! Og i neste runde så ikke det være en dritt. Uffa! Og jeg hater ja, Tom Bedell skulle heller hatt den konge 10 hånda forrige gang. Da hadde han vunnet en gigantisk pott, men det er ikke sånn det fungerer, Tom. Det vet han godt, men begynner du å tenke sånn når du spiller poker, da varer du ofte ikke lenge. Da ser du muligheter overalt. Og har ingen, jeg holdt på å si, du ser ikke noen begrensninger, og da har du lyst til å se hver eneste flopp, for kanskje du treffer godt, og det er noe av det første en nybegynner må prøve å legge av seg det der, og de gangene du har 7-2 og kaster, og så kommer det 2-7 i flopp og sånne ting som det der, det er bare de gangene du husker aldri de gangene som du ikke treffer noen verdens ting og taper store potter, så... Det er selvfølgelig Bedell klar over når han sitter og snakker om en hånd som allerede er ferdig spilt. Randar åpnet med pocket-damer til 2 millioner. Bedell i Lilleblind har kongen 9. Mellom der så var det Innersund som kastet. Raymond Evensen som sitter i Storeblind. Er det en ting når det gjelder Bedell da? Se her har... Nei, ok. Ja, unnskyld, Kjetil. Jeg synes det så ut som at Evensen skulle ta etter sesonger. Nei, men det Bedell som sitter og tenker fortsatt. Beklager. Jeg ble usikker selv. Nei, jeg var jo inne på det litt tidligere at jeg synes kanskje Bedell i enkelte situasjoner brukte litt for lang tid, men til hans forsvar, eller hva man skal si, så er han jo også den som spiller flest hender. Og når du gir action, så fortjener du også å få litt mer tid enn... Det som vanlig, hvis han hele tiden hadde sittet og brukt lang tid og så kastet seg og aldri involvert seg i hendene, så hadde det vært mye, eller det hadde vært noe helt annet. Så Tom Bedell, han spiller veldig aktivt, og da er det mer greit også i min bok. Ja, refererer litt tilbake til det finalebordet i... World Series of Poker Europe i fjor. Da satt han jo på bord med en annen mann som brukte veldig lang tid. Martin Cabril fra Tjekkia. Og får jo håpe at det ikke er der Bedell har plukket opp akkurat den biten her. Nei, det er en mann du ikke skal ha som noe forbilde når det gjelder hvordan du oppfører deg på et pokerbord, synes i hvert fall jeg. Men hver sin smak, kanskje? Nei, å bruke det for å komme under huden på folk. Sverre er jo
jeg måtte, altså, han jo litt har litt bein I begge leire, for Sverre jo veldig tilhenger av at det ikke skulle vært noen begrensning for hva du kunne si til motspiller sånn for å påvirke spillet. Selvfølgelig noen begrensninger, men, men igjen akkurat når det kommer til dette her, å si hva man har på hånda, så jo tilhenger av at alt dette her jo noe man kan bruke. Og jeg både enig og uenig med Sverre. Det som vi alltid har hatt, og vi har snakket en del om det frem og tilbake, men Sverre har noen veldig gode poeng. Og så liker jeg å tro at også turneringsreglene har noen veldig gode poeng. Ja, visse begrensninger må det være, men hver skal få gjøre som han selv ønsker, og så står vi andre fritt til å mene hva vi vil om det. Ja. Og så det så enkelt at det turneringsregler også når det kommer til dette her å bruke tid. Og det en grunn til det, og hvis de andre spillerne synes det urimelig, så kan de bruke den regelen og sette time på en spiller. Og ikke bare I en enkelt hånd, hvis det en spiller som da bruker veldig mye tilsynelatende unødvendig tid konsekvent, så har de faktisk lov til å sette time på den spilleren umiddelbart, og så vil turneringsleder si ja, nei, men det greit, du har 30 sekunder på deg. Du har brukt, vi enige, du har brukt litt for mye tid. Så ingen av de andre spillerne har gjort det på Bedell, så jeg til Bedells forsvar. Jeg synes dette egentlig innenfor. Han kunne spilt raskere, men samtidig ingen av de andre spillerne som har valgt å bruke denne turneringsreglen ennå. Nei, jeg tror faktisk vi ganske langt unna det også. Jeg tror ikke noen av de andre spillerne på bordet sitter og tenker at de skal benytte seg av den sjansen, og det må jeg også si for min egen del. Jeg synes dette godt innenfor, for all del. Men det spiser litt av turneringsklokka, det gjør det. Men jeg tror kanskje at Tom Bedell gjør det litt med viten og vilje, for jeg tror han har kommet fram til at det kan være til hans fordel at spillet går litt sakte. For det kan være flere årsaker. Jeg tror han anser seg selv som en god nok spiller til at han ikke nødvendigvis trenger det, men jeg tror kanskje han har innsett at han sliter litt med å spille mot Robert Kaggerud. Og Kaggerud jo definitivt interessert I å ha lave blinds og stort spillerom. Så når spillet går sakte, så utjevnes Kaggeruds fordel. Kan hende at det det Tom Bedell har finnet ut her. Raymond Evensen med 2-9 på knappen har 8,4 millioner bak her. Går direkte all in. Kaggerud med kongeknekt suit, og han vil ha en count. 8,5 millioner. Her kan det tenkes at Kaggerud har lyst til å syne. Han må selvfølgelig tenke på at han har Rande bak her også. Men Evensen jo en habil spiller som vil pushe knappen med den stack-størrelsen. Med et bredt spekter av hender. Og det vet Kaggerud. Vi ser at Evensen har pocket 9, det ser ikke Kaggerud, men Kaggerud tenker, kan Evensen gjøre dette her med konge 10, konge 9? Det to reelle hender, og der kommer synet. Rande har ingenting I store blind, og det for turneringslivet til Raymond Evensen her. Han foran, han har par, men Kaggerud med 2 overkort. For en gang skyld så håper jeg faktisk du vinner. Nå reiser de seg. Raymond Evensen trygg på flopp. Akkurat nå bare en konge eller en knekt. For Kaggerud kan komme flere muligheter på turn. Og der kommer det en konge, der det Evensen som må dra på. Raymond Evensen, nummer 5 her I Dublin I 2018. Nå han I fare for å ryke ut på femteplass igjen. Han trenger en nier på river. Det betyr at vi mister Evensen. Han spilte utrolig solid og fikk jo en drømmestart på finalebordet. Jobbet seg godt opp, og så har det rett og slett vært noen smeller som har gjort at han til slutt kom seg ned på pushstack. Og gjorde det riktige skyvet, var best av penger kom på. Men dessverre så kom den konge på turn, og Raymond Evensen får da med seg
rundt regnet 210 000 norske kroner for plasseringen. Det fire spillere igjen. Robert Kaggerud spiller på 46 975 000. Han har nesten halvparten av alle skjetongene i spill. Og når vi kommer tilbake skal de spille 400 000, 800 000 med 800 000 i ante. Vi tar en pause, og etter den pausen så går vi til Finn og Sverre i studio. Ja, det var jo drama rett før pausen her. Der røyk altså Raymond Evensen ut på femteplass. Nå det bare fire mann igjen, og vi har fått en av de fire. En av de som kan fortsatt bli norgesmester i main event, Per Indersund. Hvordan har du det? Nei, jeg spent, og jeg koser meg. Ja, det veldig artig. Jeg spiller jo med veldig gode spillere. Så jeg lærer litt, men jeg føler spiller matchet godt da. Hva spiller du på nå når vi kommer inn igjen? Rundt 16 millioner, tror jeg. Okay, så det med, han har jo definitivt preget mye av det som har skjedd her. Jeg har vært kritisk til deg tidlig i dag, Per. Ja. Jeg synes at ditt spill med knekktid, det kritiserte jeg fra studio. Ja. Ja. Etter det så har jeg vært imponert. Jeg synes du har spilt deg opp veldig utover dagen. Ja. Og det jo mange hjemme som kanskje så på den S-kongehånda som du har litt senere, litt sånn tilsvarende som den. Det synes ikke jeg. Der synes jeg du gjør et spill som veldig lett å forsvare, fordi du får kast av veldig mange hender som bedre enn det du har selv. Jeg var ikke helt enig i den ene, men når du først fikk den muligheten og traff den tieren i bånd, så synes jeg det gøy å se at du har tatt tak i det, og virkelig spilt deg opp bra utover turneringen. Ja, takk for det. Ja, det bra. Det morsomt å se. Når du så bra, det begynte 1050 her. Du topp 4, det vet vi. Ja. At du sier, her lærer du noe. Kan du utbrodere det? Nei, jeg ser jo bet-sizing og sånne ting da. Og de har satt press. Kaggerud jo forferdelig å spille mot. Ja. Jo, men han er proff. Ja, ja. Og Bedell Tom, altså han bergensen som skravler mye, ja. Han jo også proff, han har levd av dette lenge. Det dette ja. Han gjør, så det jo litt ordentlig at du opp mot ganske noen størrelser her da. Jo, det er spesielt. Det er artig. Jeg synes det interessant at Per tar opp sizingen til Kaggerud her, for at det kanskje noe som de hjemme også kan tenke litt på, som man ikke alltid klarer å se for seg før man sitter i situasjonen selv. Det hvis man ser på de størrelsene som Kaggerud legger inn, og som du sannsynligvis kjenner på også, så klarer han alltid med de størrelsene å sette turneringsproblematikken over på motstanderen. Hvis de slår tilbake, så er det nesten alltid de som investerer et beløp som gjør at hele turneringen settes på spill, mens Kaggerud alltid på riktig side av den varianten. Så han kan kaste. Ja, slik at han kan kaste. Og det å finne den balansen, at han alltid tvinger motspiller til å ta et valg som nesten turneringen, samtidig som han selv lett kan komme seg unna, det en egen egenskap, og det noe som utrolig viktig for middels gode pokerspillere å øve mer på. Men det litt sånne ting du tenker på? Ja, jo, det akkurat det jeg prøver å få med meg. Hvordan blir man så god i pokeren i Verdal? Hvor har du spilt? Nei, vi har jo klubba på Verdalen og Steinkjær og på Stjørdalen. Så jeg spiller jo en gang i uka. Ja. Men det mest små, 20 personer og sånt, så... Ja, det strålet. Du må tilbake og spille, du. Ja. Sånn at, takk for at du kunne stikke innom. Ja. Lykke til videre, og gratulere uansett om du har topp 4. Det blir bra, det blir bra. Ikke poeng da, jeg vil bli nummer 1, for jeg har en kompis fra Snåsa som ble nummer 2 for 4 år siden. Jeg må slå han. Ja, riktig. Ja. Det er du bedre enn kompisen. Ja. Lykke til da, Per. Ok, takk skal du ha. Vi skal høre litt fra Raymond, som da ble nummer 5 i årets main event. Ja, Raymond Evensen, da main event over for deg. Du skyver med 8,5 cirka, par i 9.
møter Kaggerus konge knekt. Hva tenkte du da du så de kortene der? Nei, det jo sjanse for at det kan komme en konge eller knekt, men nå jeg 8, nå jeg 9 par der, og rundt 10 big, så må du få det på, liksom. Og så kommer kongen på turn, da synker du vel litt sammen, eller? Ja, da skjønner man det litt lang vei, for å, da det bare 2 outs igjen, så det var tungt det, men sånn det jo bare. Hvordan har du det nå? Nei, akkurat nå så det litt kjipt, men om en time eller to så man selvfølgelig fornøyd å komme på finalbordet og bli nummer 5, men man veldig nære, men dog langt unna, så det akkurat nå det litt surt, men sånn det jo når man driver med dette her, så det går noen gode dager og noen dårlige dager. Og så må jeg spørre deg om Bedell, som har pratet non-stop siden dere satt dere ned i dag, og drev og meldte litt på deg og mente, ikke kjør powerplay mot meg, og han holder det gående. Hvordan påvirkes du av den stilen? Nei, jeg påvirker noe av det egentlig, men det klart han prater på utpust og innpust, så det klart at noen kan bli påvirket av det, men det klart hadde du spilt en annen turnering som det litt, si, turboturnering da, så han bruker lang tid å kaste og litt here og her og der, men det klart noen sånn, men preger ikke meg noe særlig av det. Takk for praten. Det var også Raymond Evensen som blitt nummer 5 i main event, og premien der, som gutta var inne på, rundt 220 000 kroner, kanskje litt mindre i og med at eurokursen har gått litt ned. Men sånn det. Så nå det 4 mann igjen som kjemper om topppremien, og denne pokalen, og tøflene, og ure og alt sammen. Og en av dem den utvandrede bergenseren Tom Bedell. Han har stått for fantastisk underholdning på TV-bordet, og nå tar han seg en pause. Bedell, spesielt duellene med Kaggerud har vært interessante. Det skammelige 100% sjanseløst mot den mannen, så jeg prøver å unngå han så godt jeg kan. Jeg har fått bekreftet at han har hatt med 3 av de gangene jeg måtte kaste, og jeg glad jeg har overlevd. Så nå får vi spille, nå får han spille med de 2 andre, og holde seg langt unna meg. Det har blitt en snakkes på Twitter. Det mange pokerfans som hyller stilen din. Hva tenker du om det? Jeg på TV faktisk. Jeg har vært der 3 måneder nå, hver tirsdag og hver lørdag i Spania. Der har jeg mange, mange tusen fans. Så jeg vant til det, og det gøy alt at de setter fris på det. For meg det bare naturlig å være litt fleipet. Det kun fleip, ikke noe personlig ment. Og så sa du jo også at hvis ikke du vinner denne turneringen her, så synes du det litt skammelig. Var det også fleip, eller mener du det litt innerst inne? Det ren fleip. Ingenting annet. Det kan jeg garantere. Å vinne en sånn turnering med mange, par tusen, over 1000 mennesker, det ikke mange for rundt. Det vanskelig. Det nesten som å spille en VM i Las Vegas. Jeg spiller masse store turneringer, men det som regel 500-600 spillere. Og det å slå 1000 ikke mye lettere enn å slå 500, selv om nivået kanskje litt høyere. Fortsett med det gode humøret og den gode underholdningen. Vi straks tilbake med mer god poker. Og med oss nå har vi en mann som både har vunnet main event før, og som i Norsk Poker Hall of Fame. Ørjan Skomo, hvordan har du det? Jeg har det veldig fint. Jeg begynner å bli litt sliten, men utover det så går det veldig bra. Hvilken dag kom du til Dublin? Torsdag 31. mars. Og hva din fremste merit her i 2022? Nei, topp 4 heads up, tapt semifinalen der. Ja, sånn at du, du kommet i penger i flere ting også? Ja, 3 av 6 av NM-turneringene, så ok. Så det jo sånn, cream rises to the top. Men det jo det vi har snakket om også på det bordet vi har fulgt her tidligere i dag. Det gode spillere spiller god poker. Hva synes du om finalebordet, Ørjan? Jeg må ærlig si at jeg har ikke drukket fullt med alt for masse. Har vært ganske opptatt med poker og diverse selv. Men jeg kjenner jo, altså Robert Kaggerud kjenner jeg jo veldig godt. Og han vet jo absolutt hvordan man skal spille med en event i NM. Har han bevisst gang på gang.
Resten så endret sagstuen, kjenner jeg godt, som røyk på, hva det, sjetteplass? Sjette fikk han. Utover det så det, av dem som nå I hvert fall, så det ingen jeg kjenner til noe spesielt. Jeg vet hvem Bedell men aldri spilt med en selv. Og du satt jo her og fulgte med her inn mot pausen her, og ditt inntrykk av spillstyrken til disse fire gjenværende da? Ja, jeg vil jo si at det har jo skjedd ut som at Robert Kagerud altså får I overkant mye respekt. De forsiktige mot den. Jeg kan forstå at, eller jeg skjønner jo at du vil unngå å spille mot den beste spilleren. Men på den andre siden så blir det, altså du gjør vilkårene veldig bra for han hvis han bare får fortsette å gjøre akkurat det han vil. Kunne ikke vært mer enig med Ørjan akkurat der. Det jo det at når Kagerud får lov til å spille sitt spill, så han jo en mester I å sitte og småplukke hele tiden. Altså han så aktiv, han er så, og ser han at det blir plussverdi for ham å jobbe absolutt alle potter, så kommer han til å jobbe absolutt alle potter. Men jeg har lyst til å trekke fram en tweet som kom inn på Emneknag 2 Poker. Det Geir som skrev inn og sa at dette på mange måter et fantastisk finalebord, både I form av ulike spillere og også en del action. Og det jeg helt enig I, for det et veldig, veldig forskjellige typer, både blant de to meriterte som Kagerud og Bedell. Ikke bare vokalt, men også spillestilmessig så de diametralt motsatt. Men de to andre gutta, og også Indresund som vi har snakket med, det er forskjellig kvalitet I pokeren, men det også veldig forskjellige spilletyper, og det nok ikke alltid så lett, tror jeg, for en type som Kagerud å skulle gå inn I potter med en type som Indresund, som spiller ukonvensjonelt, så han kan bryte opp litt rytme. Ja, jeg tipper jo at Robert litt ekstra forsiktig I de situasjonene der, og så bare prøve å holde pottene minst mulig når fremtiden virkelig har det. Men det ganske interessant når Indresund, han fra Verdalen, og han sier dette jo dag 5, ikke sant? Han av 1050 så han topp 4, men han sier jeg lærer nå av å spille med disse gutta på finalebordet. Så det litt forskjellige innganger da, for de som med her. Ja, og så det jo klart at for dem som aldri har vært på et ordentlig stort finalebord og sånn før, så læringskurven veldig bratt. Mm. De kommer til å komme hjem og føle at de har spilt sin beste poker I livet, sannsynligvis. Så det å huske det neste gang da. Vi må også nevne det Raymond Evensen som ryker ut på femteplass her eller blir nummer 5 I main event, la oss si det sånn. Han har en femteplass fra før, så han går også pent inn I den der diskusjonen om at det de beste som over tid kommer til finalebordene. Hvis Kagerud vinner, så blir han den første som vinner main event 2 ganger, og han allerede på sitt tredje finalebord siden 2018 bare. Ja, altså når vi tar med det at han på det forrige turneringen vi spilte, kom seg på finalebord, at han har vunnet årets spiller 2 ganger. Jeg synes det veldig godt, og jeg startet sendingen I dag og si at Kagerud en veldig fin representant for mitt innstendige utsagn om at poker ferdighet, og det kommer ikke til å bli så mange tilfeldigheter I hvem som går langt, som det vi hadde de første 5 årene. For at selv om det lang tid, så det veldig liten... Veldig liten mengde turneringer når vi på et ensiffra antall finalebord vi har hatt, og nå ser vi at de beste spillerne kommer mye oftere inn enn det de gjorde akkurat I starten. Bare et spørsmål til deg, Ørjan, før vi snart må sette tilbake til spill her. Skal du snart ut og, altså sånn post-pandemi, skal du ut og spille poker I verden igjen? Det planen uten at jeg har noe konkret plan om hvor og når, men... Kanskje Vegas til sommeren? Det kan være, men det litt mer tvilsomt. Men det noe event I Barcelona på slutten av sommeren I hvert fall som veldig, veldig aktuell. Så det har vært lite racing de siste 2 årene, og jeg kjenner jo nå at det godt å være ute på tur igjen. Så. Ja, godt å få Dublin uka da. Absolutt. Ja. Takk for at du kunne hjelpe oss litt der, Ørjan. Og minner dere om at dere kan vinne dette her pokersettet her. Hvis dere tror dere kan gjette, eller hvis dere gjetter riktig da, på det Heidi Rønneid svarer på dagens quiz. Heidi Rønneid, sjakk Heidi, poker Heidi, stand-up Heidi. Du redder også duer. Det har du vært hos Lindmo og fortalt om. Så spørsmålet til deg I vår Hva svarer Heidi quiz. Hvilket dyr verdens kuleste? Oi, verdens kuleste?
Ja, og hvis du vil være med om å kjempe om denne premien, så må du altså bruke Twitter, emneknag 2 poker, og så gjette det kuleste dyret, ifølge Heidi Rønneid. Og da det på tide at vi ser hvem av disse fire gutta som nå kommer lengst. Hvem neste mann som ryker ut? Fjerdeplassen gir forresten over 300 000 kroner. Vi setter tilbake til Stig og Kjetil. Og på bordet vårt nå så det Innersund som har sett ned på to niere. Han har åpnet cutoff til 1 750 000. Robert Kaggerud som sitter i Lilleblind og ser ned på S10s uteblinder. Altså gått opp, spiller 400 000, 800 000 med 800 000 i ante. Og her kommer trebettet fra Kaggerud. Går til 6 millioner. Rande kaster i Storeblind tilbake til Innersund. Det er lenge siden han har sett ned på et par på hånda, og her går han over all in for 19 175 000. Det er mammaen min og pappaen min, la han vinne. Firebett all in, og det ser jo voldsomt ut, men ta en titt på Storeblind. Det er ikke noe unormalt over det. Men igjen da, han risikerer jo å løpe inn i en hånd som dominerer ham i dette tilfellet, så gjør han ikke det. Det har han ikke gjort de andre gangene heller. Men tenkte at nire, det er godt nok. Ja, nå er det bare fire spillere igjen, så det er ikke... Da blir på en måte et niepar enda bedre enn når dagen begynte med åtte spillere. Utvilsomt. Kaggerud blir satt på prøve, vil fortsatt ha nesten 42 millioner bak her hvis han kaster. Og vet du at dette her, i beste fall, så er det en coinflip. Hvilket det faktisk er. Så fremt ikke Innersund bare vil få en ende på dette her, da. Og gjør det med veldig spekulative hender. Nei, Kaggerud er jo selvfølgelig fullstendig klar over alt dette her, og vet at S10 ser ut veldig ofte så møter han hender som gjør at han vil ha tre vinnerkort. Og det blir kast fra Kaggerud. Nå som vi er fire spillere igjen på bordet, så har jeg lagt ut en liten meningsmåling på Twitter med hashtaggen 2poker, hvor du kan gå inn og stemme på din favoritt på finalebordet. Og jeg har skrevet favoritt med vilje, for det er ikke nødvendigvis hvem du tror vinner, men hvem du heier på er jeg litt ute etter her. Så der kan dere gå inn og stemme på Twitter med hashtaggen 2poker. Vi har jo da igjen fra venstre mot høyre i dette bildet Robert Kaggerud, Trond Rande, Per Frode Innersund og Tom Axel Bedell. Kaggerud fortsatt chipleader. Så er det vel noenlunde jevnt mellom Rande og Innersund vel. Det er Bedell som har den minste stacken akkurat i øyeblikket. Med sine 12,1 millioner. Det er 15 av i Storeblind akkurat nå, det. Ja, det blir jo gjerne sånn. Når blindsa øker, så blir stackene mindre i forhold til de. Og da, tidligere i dag så var jo 12 millioner ganske komfortabelt, mens nå begynner det å bli litt annerledes. Stekken hans blir mindre og mindre og mindre, sverre. Nå har vi han. Kaggerud kaster knappen. Rande med konge 8 i Lilleblind. Går til 2 millioner. Innersund har 9-5 ut. Her ser vi da at disse to har ganske like stekstørrelser. Og Innersund, han syner. Forsvarer Storeblind med 9-5 ut. Det ville jeg også gjort i denne situasjonen. Floppen 3-4-2. Innersund med åpent striddrag. Har bakdør flush. Randa er fortsatt best med konge høy. Byr to til. Nei, byr én faktisk. Synes det så ut som det var to brikker der.
Mulig jeg så feil. Det ikke første gang I løpet av disse 10 dagene det. Ja, men nå kan det hende det den siste stig, for nå vi snart ferdig. Ja, det skal du ikke være sikker på. Så det strid for Innersund når det kommer et S på River. Uheldig situasjon for Rande som tenker at ESA et godt kort for meg, det kan jeg representere, byr 3 millioner. Innersund håper jo intenst nå da, at Rande faktisk har ESA. Vi ser jo at det ikke tilfelle, men tipper han tar en liten dans innvendig her. Storspinn syn, det som kommer her nå. 3 millioner synt. 12,8 millioner I midten I det de går til River og Rande drar dødt. Nå parrer bordet seg der. For Rande sin del, da, får vi håpe at han klarer å dra I nødbremsen. For skal han by her, så må han gå ganske tungt. Der kom sjekken. Da tror jeg Rande har bestemt seg for å kaste. Og da skal vi se forskjellen på han og litt andre tendenser vi har sett. Når Innersund byr 5 millioner. Da kommer kastet lynrast. Han hadde planen klar. Kastet ikke bort noen tid på det. Og Innersund med to store på rad der oppe på 32 775 000 spillere på drøyt 30% av alle skjetongene som I spill. Det totalt 105 millioner. Kan noen ganger være litt grann avvik akkurat på størrelsen der, I og med at man vekster ut skjetonger og sånne ting underveis, altså det vi kaller chip-up, små valører som ikke lenger I bruk, og da blir det små avvik, men det stemmer som regel ganske så godt. Alle de 1050 spillerne som stilte til start fikk 100 000 I skjetonger. Kast til Innersund I Lilleblind, 7-5 ut. Please fall. Skal vi prøve å kjøre litt vanlig da? Innersund limper, syner bare de nødvendige 400 000, hadde allerede 400 000 inne I Lilleblind, bedelser ned på S-dame. Ja, tendensene fortsetter jo kanskje litt her nå, som vi har sett på hele finalbordet, at det mye sterke hender som ble delt ut. Nå vi jo bare halvparten så mange spillere som da vi begynte, men allikevel, S-dame I storblind her, en meget god hånd for Tom Axel Bedell. Jeg vet ikke hvordan du sånn I dutten at jeg bør kaste meg, men jeg kan ikke kaste denne hånden. Ja, han kan jo ikke kaste seg, eller han kan jo da hvis han absolutt vil, men det koster jo ikke Bedell noen ting å spille videre. Så her blir han lurt litt av sin egen prat, kanskje. Nei, please, for. Han høyner, legger på 2 millioner. Innersund. Hadde trådt opp løypa her, hadde bestemt seg for at han skulle syne hvis Bedell gikk over. Det veldig bra tendenser. Floppen 3-10-2, ingen av spillerne treffer her. Ikke stort for Innersund. Bedell bare 8,5 millioner igjen, det ligger 6,4 millioner I potten. Check. Det så kylling at dette spillet, vet du, det så anneveikt. Jeg sitter her og skjelver med en kanonhånd, riktig nok. Jeg vet hvis jeg ikke får deg vekk, så ryker jeg. Jeg er så feig. Jeg vet jeg ikke vinner hvis jeg ikke får deg ut av hånd. Og jeg har en kanonhånd, bare for å ha sagt det. Det flaut å være så nervøs og spille så dårlig, så jeg jo en... Uff.
Vær så snill og kast det. Går ikke all in, men byr 5,5 millioner. Og se på Innersund. Jeg vil at du skal kaste deg. Jeg vet det leder soleklart, men jeg kan tappe potten hvis du syner meg. Hjelp! Kast, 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 kast. Vær så snill. Skal jeg vise deg hånda mi hvis du kaster deg? Vær så snill og kast. Du skal få se hånda. Jeg tror at du skulle bli brann satt ut. Ja, men du skal få se hånda hvis du kaster deg. Det er, nei, jeg kan ikke. Det er flaut å spille sånn. Her skal du få se. Og til slutt får Bedell kaste. Og er... Ja, han holder det han lovte. Lovte å vise Innersund hånda si. Jeg tenkte deg, jeg sier det igjen, headset mellom disse to. Det kan ta tid. Ja, det tror jeg kan bli langvarig. Jeg hadde jo kåla uansett, og så hadde jeg dratt hjem etterpå. Det er nok to andre spillere på bordet som skal gjøre sitt for å prøve at det ikke skal bli tilfelle. Stikke litt kjepper i hjulene for det. Ja, de har lyst til å sitte i den headsupen selv, begge to. En stor og viktig pott. Spesielt for Bedell der, og legg merke til både Kaggru og Rande. De kunne når som helst ha sagt time, og bedt om at turneringsledelsen satte en klokke på de to andre, eller fortsynsvis på Bedell da. Det gjorde de ikke. De lot Bedell få tenke, de lot han få tid. Så dette er ikke noe galt i det Bedell gjør. $1,6 millioner fra Rande med S8. Innersund er borte. Bedell ser ned på en treer. Og ikke noe krutt bak den treeren, så da blir det kast. Kaggru sitter i stoleblind, har 5-4. Og tar seg et syn. Rande med 21 ganger stoleblind bak. Kaggru med mer, mye mer. Floppen konge 10 dame. Kaggru sjekker. Er nok ferdig med denne her. Tipper at Rande bare trenger å ta på setongene sine. Der kommer kastet lynraskt. Så har vi kontrasten da, i blindekrig. Ja. Altså, når jeg sa at Rande bare trengte å ta på setongene sine, så gir dere som har lyst til å spille live poker, ikke kast før spilleren har lagt ut setongene på bordet. Gjør som Robert Kaggru der. For det er veldig mange pokerspillere som har en tendens til å bare kaste så fort de ser at motspiller beveger hånda mot setongstacken og tar i setongene. Da blir du veldig lett å utnytte på akkurat den biten der. Så vent til de har lagt setongene over og inn på bordet. Ellers kan man gjøre en sånn liten fint og ta bort på setonger og plukke bort og... Så får du det blikkastet som du kanskje ville hatt, og så er det greit. Så vent til spilleren har lagt ut budet. Det klokkes opp i pipa, eller sånn. Hører du det? Jeg vil egentlig si, stort sett gjør det samme som Robert Kaggru gjør. Ja, da går det antageligvis ganske godt i pokerturneringen fremover. Bedell på knappen har 10-3, han slipper. Ny... Ja, nå var det ikke nok ikke blinde... Jo, det var det selvfølgelig for Kaggru satt i store blind, så det var ikke blindekrig i forrige hånda. Nå er det blindekrig. Men det var en duell mellom de to. Kaggru lipper inn med 9-7. Rande tjekker 10-6 i kløver. S6. Rande treffer. Kaggru har åpent striddrag. Limpet pott, og Kaggru kan by i front. Helt naturlig er 800 000. Rande syner raskt. 5-er på turn, som gir Kaggru strid. Det er et underkort til Rande sitt par. Potten er på 4 millioner her, og Kaggru snakker først. Han har... Den hånda som akkurat nå er det vi kaller nøtts, altså den beste hånda som er mulig å ha. Og byr 2,7 millioner.
fortsatt seksepar der. Og Rande kaster. Det gjorde han lurt i. Det vet jo vi som ser fasiten. Nok en potta til Robert Kagerud. Har mest skjetonger på bordet og har også størst fanskare på Twitter for meningsmålingen som jeg la ut på hashtaggen 2poker. Der det Kagerud som i føring da, av disse fire spillerne. Verden full av medgangssupportere. Det det ingen tvil om. Her har vi troféet, og Robert Kagerud sitt navn står jo ikke på dette troféet, for han har vunnet main event i Norgesmesterskapet som går på norsk jord. Men han har vel navnet sitt på noen pokaller som ligner litt? Ja, det har han. Har det på heads-up-troféet. Og har jo troféer også fra de Norgesmestertitlene som han har tatt på norsk jord, altså main event i 2018 og 8 game året etter i 2019. Har vel egentlig ganske sånn velfylt troféskap eller gigantisk peishylle, Kagerud, hva vet jeg. Her får han muligheten til å åpne dame 10. Rande har S5 i lilleblind. Sitter jo til venstre for Kagerud, og det klart han har jo ikke lyst til å gå i clinch. Men samtidig, noen ganger sånn som her, så blir han jo på en måte litt tvunget til det, og vet jo hva han skal gjøre. Legger inn et trebett til 3.850.000. Innersjøen med 9-4 i Storeblind. Vi har jo sett tidligere at Kagerud ikke spesielt ivrig på å kaste seg for trebets når han sitter i posisjon. Det blir kast fra Innersund tilbake til Kagerud. Og du har sett riktig på tendensen, Flåten. Kagerud syner. Det jo problemet med en hånd som S5, da, at den ikke spesielt enkel å spille ute av posisjonen, fordi det ikke alt for mange flopper som veldig gode. 2-7-6 med to rutter. Rande best her. Nei, jeg tror når Rande trebetter S5 der, så håper han jo egentlig at Kagerud skal kaste. Det blir 2.750.000. Og 12,2 bak. Kagerud sitter der med to overkort. Og kaster. Ja, viktig, men det for Rande. Viktig også. Rett og slett fordi han spiller på seg litt selvtillit ved å ta ned den potten der. Og det fortsatt fireveis. Det jevnt mellom han og Innersund igjen nå, når Rande spiller på 24,2 millioner i skjetonger.
Vi spiller fortsatt fireveis i main event her i Dublin. Det Per Frode Innersund som ser ned på S8. Han snakker først. Cut-off fireveis da, som ut til G før flop. Første spilleren som snakker. Innersund skal spille. Spiller fortsatt 400.000, 800.000 med 800.000 i ante. Her blir det 1.750.000. Bedell på knappen. Han kaster. Kagru i Lilleblind har 7-3. Vet du hvor mye du har spillet på? Nei. Okay. Klart svar. Kagru kaster. Rande har 5-2 i Storblind. Ja, men det litt enklere å få det. Trend races. Og det blir kast. Reason take it for Innersund. Det litt viktig at han lykkes med å gjøre dette her, Innersund, for han har ikke vært den som har spilt opp så alt for mye og så alt for ofte. Nå blir han tvunget til å gjøre det fireveis, og da tror jeg det godt for selvtilliten at han får en gjennom, at han får respekt av de andre og ser at det der, det går faktisk an å gjøre. Ja, og det jo helt nødvendig å gjøre også. Han nødt til å stadig samle litt skjetonger for å vedlikeholde stacken, som vi liker å si da. Du taper jo litt skjetonger hver eneste runde hvis ikke du spiller, fordi du nødt til å legge ut både storeblind og lilleblind og anten. 2 millioner taper du hver runde hvis du ikke klarer å vedlikeholde eller bygge. Ja, det jo, og hver runde nå jo bare 4 hender. Så i snitt så taper du 500.000 for hver hånd du velger å kaste det. Da sier det seg litt selv at det er viktig da, å ta ned noen potter og skaffe seg litt skjetonger for å flyte videre, da, for å si det sånn. Ja, der jo Kagru, jeg vil si, litt heldig med posisjonen akkurat nå, i og med at han har Bedell foran seg, så det vil si hver gang han på knappen er det Bedell som er den som snakker før han. Og Bedell har jo ikke hatt en sånn tendens til å spille opp så alt for mye selv fra det som nå er cut-off, men som ute i G før flopp. Så Kagru får muligheten til å åpne knappen veldig mye. Nå så vi her at Innersund, han kastet i Lilleblind, Rande kastet til Lilleblind. Innersund forsvarer med konge 5 i Storeblind. Og da får Kagru sitte og spille flopper mot Innersund i posisjon, og det er en kjempefordel for Kagru. Dame 4-3, ingen av spillerne treffer. Ønsker Innersund på noe her? Nei, da han sjekker. Bare speiler litt Kagru når han spiller mot Kagru. Tar en sånn liten tenkepause før han agerer. Det ikke uvanlig det, men det ikke den verste mannen i verden du kan finne på å speile. Neida, han gjør mye riktig, Kagru. Byr 2 millioner. Innersund kaster. Og hvis Kagru kan gjøre dette her, eller tilsvarende, jeg sier 3 av 5 ganger som han sitter på knappen, altså enten ta den ned pre, eller til og med få med et syn og ta den ned på flopp, så vil jo han jevnt og trutt kunne bygge stacks. Og akkurat nå så er denne dynamikken på bordet, setene som de sitter på, til fordel for Kagru, tror jeg. Jeg tror at Kagru har en veldig komfortabel posisjon her. Han trives nok med å spille etter flopp mot alle de andre spillerne, og så hjelper det jo definitivt at han får noen hender som dette innimellom også. Helt klart, ser ned på pocket damer. Og det jo en annen sånn dynamikk med dette er race and take it. Hvis vi skulle gjøre det 1 av 3 ganger, så er det ikke veldig lukrativt. Så akkurat dette her med hvor effektivt han kan spille på. Akkurat situasjonen nå, den er fordel Kagru.
Nå ser det ikke ut som han møter noe særlig motstand. Det blir mindre dag for dag. Medel kaster. Kaggerud bygger er oppe på 43,1 millioner. Nok en liten pott. Nok en liten pott. Er det en gang alle bekker små uttrykket er riktig, så er det jo i denne fasen av en pokerturnering helt på slutten. Trond Rande, 9-6 i cutoff. Innersund, 8-2. Nå er kortsnittet litt mer tilbake der vi pleier å ha det, Kjetil. Ja. Utvilsomt etter at det var kuler og krutt innledningsvis i dag. Det er et løfte. Opp! Bedell da, med dame 9. Det er vel ikke helt utenkelig at det er en hånd hvor han skal sette på alt for å prøve å ta ned blinder og anter og holde seg i livet noen hender til. I håp om å få en enda bedre sjanse. Har jeg lov det, så har jeg lov det. Jeg vet faen ikke hva jeg skal gjøre for meg. Jeg er så hjelpesløs fortapt. Hjelpeløs fortapt. Det gjør liksom ingen forskjell. Og til slutt så kommer åpningen til 2,6 millioner. Jeg er litt spent på hva tankene hans er. Kaggerud med S2. Ja. Hvis Kaggerud velger å sette maksimalt press her, jeg er litt spent på hva Bedelje har tenkt. For han må jo ha lagt en plan med dette her. Det var hyggelig å spille med dere så lenge det varte, da. Jeg tror Kaggerud har til den konklusjonen at han... Det er faktisk 3-1. Han er sannsynlig kommer til å sette Bedell dårlig. Nå prøver han å plukke opp litt informasjon. Jeg skjønner han tenker på det. Jeg fører senere. Nei, han kaster denne gang. Jeg kan ikke fortsette med å kaste S hver eneste gang Bedell eventuelt åpner på hans store blind. Jeg velger å gjøre det nå. Men det var som vi hørte jo Ørjan Skombo som var i studio hos Finn og Sverige i pausen snakke om hvordan eller hva som var Kaggerud sin mest sannsynlige plan. Det var å ikke ta disse store pottene heller hakke litt jevnt og trutt. Og her denne klokka da som har en verdi på drøyt 100 000 norske kroner og den går til vinneren sammen med titeltrofé og tøfler. Og så i tillegg en tur til Las Vegas for å spille VM om ikke så alt for mange månedene. Det tipper jeg også. Det er veldig mange som gleder seg til. Akkurat som at vi da endelig fikk lov å komme tilbake til Dublin etter noen års pause, så er det nok også en god del nordmenn som skal til Las Vegas for å spille VM for første gang på lenge. Ja, for det ble jo arrangert i fjor, men da var det jo ute på høsten og litt andre omstendigheter. Nå er det da flyttet tilbake til sånn cirka den årstiden hvor det tradisjonelt har vært nå de siste... Ja, det begynner å bli noen år. De siste, jeg husker ikke når det var de flyttet til sommeren, men det var jo litt snakk rundt det, men det er en stund siden.
har jo... Ja, skal vi ta Mats Bedell her, for han går til 2,2 millioner med S7. Det begynner vel litt grann senere enn det det har gjort før. Det var vel vanlig at det begynte sånn i mai og holdt det gående til slutten av juli. Men det blir vel litt senere nå siden det altså ble avholdt World Series i fjor høst. Jeg søkte dette opp nå, og etter det jeg kan finne så begynner main event med dag 1 av på søndag 3. juli. Ja, men det er main event, så det betyr at de begynner nok sånn i mai en eller annen gang, vil jeg tro, med da andre øvelser. Ja, der er det jo en 60 turneringer med, som er titeløvelser som skal gjøres unna først, sånn sirkus. Jeg tror det begynner å nærme seg 70, ja, men jeg har ikke sett på programmet i år. Men main event da går da fra søndag 3. juli, og finalebordet er 16. juli. 15. og 16. juli er det da. Så der kommer ikke finalebordet før på dag 8, men det er fordi at det skal spilles... Her hadde vi dag 1 A og dag 1 B, så får du C og D i tillegg. Og så er dag 2 delt opp i to puljer og sånn, fordi det er jo tusenvis av spillere med. Enorme felt. Kan du få muligheten på knappen her etter at Bedell kaster Lilleblind? Ser ned på knekt 7. I motsetning til tidligere da det ble spilt altså først 8, 7 og 6 og til og med 5 veis, så tror jeg Kangru kommer til å spille opp fra knappen med nesten hvilke to hender som helst på dette tidspunktet. Ikke på grunn av håndstyrken, men rett og slett på grunn av situasjonen. Innersund i Storeblind. Syner dame 4, og nå tror jeg Kagru også er klar over det at Innersund, så fremt han ikke stiller om, så kommer ikke Kagru til å møte noe trebett derfra, så fremt ikke Innersund har en veldig god hånd, og da kan han gjøre dette ganske trygt. Floppen 6-2-10, Innersund, han treffer ikke, men har beste hånda akkurat nå med dame høy. Hvis Innersund klarer å stille om litt grann nå, klarer å finne en checkblazer og sånt, så er det liksom stack-størrelsen også begynner å bli vanskelig. Han har jo riktig nok 30 ganger Storeblind nå, Innersund. Nå checker Kagru bak. Kommer det nier på turn som gir Kagru noen flere vinnemuligheter her. Da skal Innersund gripe initiativet. Byr 1.500.000. Og se her, Kagru tar en gate til. Får vi se om Innersund tør å fyre en kule til. Ja, det gjør han når han treffer toppar, så tror jeg det er trygt. Ja, nå sjekker han da, velger det sikre for det usikre. Men da kan det tenkes at han får lurt ut et bud av Kagru også. Ikke helt utenkelig det. Nå henger jo grafikken litt etter da, men vi fikk jo se at det kom en hjertedame på river. Det er jo da tredje hjerter i bordet, og kanskje Innersund tenkte sjekksyn her, det er bra. Så kommer det et ganske tungt bud fra Kagru. Oi, oi, oi. 6 millioner, tror jeg. Ja, se borti fra grafikken, og Innersund syner ved toppparet. Og Innersund, han vinner en stor pott og tar over ledelsen i turneringen. Han tar den fra Robert Kagru. Akkurat jeg har snakket mye om dette her med blinde, oppsvill fra knappen mot Innersund, sin store blind. Da er klart, han bydde på turn med beste hånda og hadde en plan om å stjele potten. Så traff han klokkereint og sjekket til Kagru. Der hadde han også en klar plan. Han skulle syne hvis Kagru bydde. Pott på tett på 20 millioner der da, som var om ledelsen i turneringen. Per Frode Innersund. Skal dette bli din turnering? Det er fort at det kan skje sånne ting. Har aldri
vært bedre enn nummer 173 I main event sammenheng, og det var ikke her I Dublin, det var I Riga. Året før Norgesmesterskapet ble flyttet hit. Bortsett fra det, så han hadde en topp 1000 plassering. Det var I 2010 da han ble nummer 607, men I 2010 så var det jo faktisk bare 757 spillere med, så han røk ut tidlig. Og bortsett fra den 173. plassen så har han bare han røket ut fryktelig tidlig, altså både I 2012, 2013, 2014 og 2016 som de årene som han har spilt her I Dublin før 2022. Han har liksom vært ute innenfor sånn cirka de første 200 som ryker ut. Og nå sitter han her og chipleader I main event. Ja, det veier greit opp det for de årene det ikke gikk så veldig bra. Rande som har åpnet knappen her. Det Bedell som sitter og tenker med 7-2 ut I store blind. Tar seg en god, lang tenkepause. Titter bort på Rande. Helt urørlig, helt stille. Dette noe han gjør bevissthet til? At han skal prøve å bløffe her? Jeg vet ikke hvordan jeg skal spille denne hånden. Vi får vel I hvert fall håpe at han vurderer det. Så vi tilbake da. Ja, for det, hvis han har bestemt seg for å bare kaste, så ærlig må vi være og si at da dette totalt unødvendig. Nei, han syner. Ja. Det greit. Ja. Det I orden. Helt I orden. Ja, han fikk jo en god pris, altså. Det var jo bare 800 000 til han måtte legge inn. Det det helt ok. Det helt greit å bruke tid hvis du har tenkt til å delta I potten. Det må vi bare poengtere. Og flopper et første lag her, Bedell. Ikke stort der for Rande, men han har initiativet. Bedell snakker først. Han sjekker. Rande byr 1 million. 1 million. Bedell har 10,9 bak. Is that a joke? Jeg har jo sett tidligere at han ofte liker å bare syne med draga sine, da, men jeg liker en høyning her. Altså, han har 10,9 millioner bak. Og det jo grunnen til at jeg går ut fra Kjetil, at grunnen til at du sier at du liker en Henning jo fordi han ikke har en ferdig hånd, og han kan gi seg selv en ekstra mulighet til å vinne ved å få motspiller til å kaste hånda si. Men spørsmålet ikke 5,4 millioner I midten, så han skal gå over her. Nå blir det bare dette synet, og det jo det du var inne på. Det var den tendensen vi så I egentlig hele går I den perioden hvor vi hadde Bedell på bordet. Og så fyller han flushen på turn, men parrer også bordet. Bedell sjekker igjen. Rande sitter med 8 høy. Rande sjekker bak, og ja, vi fikk ikke se det, men jeg så bare at dealeren gjorde seg klar for å legge et nytt kort, så jeg regnet med det. Godt sett. Thor på river. Bedell, hvor hardt skal du gå? Ligger 6,4 millioner I midten. Vi vet jo at Rande kommer mest sannsynlig til å kaste på bud her. Her kommer det. Byr 4,8 millioner. Og Rande kaster. Så Rande litt ned, Bedell opp på 16,3 millioner. Det 20 ganger storblind for Tom Bedell, som vinner med 7-2.
kanske gjort det samma. Tom Bedell som tog ned en pott här mot Innersund och han är då uppe på drøyt 24 miljoner. Innersund ned på 30. Jevner sig ut. Kangru får möjligheten fra Lilleblinde här. Han spiller på 29,2 miljoner. Har alltså Rande bak sig. Og Kagru setter Rande direkte all in. Rande som har 18,8 millioner. Og Rande har S2. Og vet dynamikken her. Vet at Kagru trenger ikke å ha noe så bra som et S for å pushe på Rande i denne situasjonen. Dette er jo to spillere som spiller i anførsel her moderne poker. Kjenner til den dynamikken Rande. Selvfølgelig fryktelig tøft å finne fram synet her. Og vi ser jo at han er bak, men ikke dermed nødvendigvis slik at det blir så spennende, for det er store sannsynligheter for deling her også, men her kan det helle mot syn altså for Rande, for Kagru er kapabel til å pushe med dårligere enn S4, eller S2 som da Rande har. En ting som også går gjennom hodet hans nå da, er disse premiepengene, for forskjellen på å bli nummer 4 og nummer 3, det er 150 000 kroner, og vel så det, tenker jeg. Ja, det er det. Da hadde jeg veldig lyst til å se. Akkurat nå er det garantert minst 310 000 norske kroner, sånn rundt regnet, og tredjeplassen vil få med seg ja, drøyt 470, kanskje nærmere 480 000 norske. Og Blinder har gått opp, og det er også en bidragende faktor her, for nå skal de spille 500 000, 1 million med 1 million i ante. Det betyr at det ligger 2,5 millioner i midten mellom hver spilte hånd. Da blir jo alle pottene store da, uansett. Med 2,5 millioner i midten hver eneste hånd, og så i Rande da var på rundt 18 millioner, selv Bedell her er på 24 millioner. Ja, og det betyr at det er ikke så mye rom for spill lenger. For en ting er om du sitter med greit med skjetonger, Kagru har 30 millioner. Men så er det det at så pusher han fra knappen her både på Rande og på Innersund. Har vi allerede sett at dette påvirker dynamikken veldig. Men det er jo vi snakker om da den effektive stacken og ser på. Nei, han pushet ikke han i høynet. Jeg trodde det var all-in. Jeg synes jeg hørte det, men greit. Han spilte opp Innersund forsvaret med konge 5. Floppen kommer 2-2-10. Kagru med to par. Tier over to par i bordet. Innersund snakker først. Jeg ble litt trigger-happy der. Var det et litt underbevist ønske der? Var det... Ja, jeg hadde ikke hatt noe imot dem. Det ble selvfølgelig litt tungt på stack-størrelsen til Innersund. Har... Trent det samme som Kagru. Innersund checker. Ja, forrige gang disse gikk i clinch, så gikk det jo veldig bra for Innersund, som jeg synes han har oppet spillet sitt, faktisk. Jeg synes han har hatt en del gode trekk i anførselstegn. Han har vært solid i noen timer nå, og det er jo ingen tvil at han sitter her av en grunn også. Fire spillere igjen da, i main event som startet med 1050 spillere. Her får vi nærbildet av Gucci-trøya til Tom Axel Bedell. Skulle til å si den trøya er dyr. Du er jo så merkebevisst, du, Flåten, at det er liksom sånne ting. Du trenger ikke å gi dem gratis reklame, altså det trenger de ikke. Nei, det er sant. De har nok ikke det behovet. Kagru med S9. Og det er sutt. Kommer inn. Åpner til 2 millioner. Rande har dame 8. Han kaster. Innersund i Lilleblind. Han er borte. Du kan jo slå han. Det er jo du som skal spille mot han. Bedell med 22 ganger Storeblind her. Har 10-5. Hører at Bedell gjerne vil at noen andre skal ta jobben med å spille potter, sånn at det... De kan angripe Kagru. Sånn at han kan kjøpe seg en ny genser eller to. Ja, ikke sant? For han vil jo gjerne at noen andre skal ryke ut, sånn at han er garantert mer penger og har kortere vei til seier.
20,000 out already. Tenk om jeg treffer det. Det blir tomt her nå, tror jeg. Jeg tror, Kjetil, den hatten som han sitter og løfter på nå, jeg tror den koster mer enn hele det antrekket jeg sitter I akkurat her. Ja, hvis jeg da forteller at den han kjøpt på en som Maurits til 150 kroner, hva sier du da? Ja, det stemmer. Det gjelder fortsatt. Forkast der til slutt, Kagru. Det ikke umulig at du har rett til det, Stig. Den hatten nok også av det litt kostbare slaget. Jeg har noe med hodet å gjøre. Smålbein, please. Oi! Det shortest, så. Ja, Trond Rande. Har 18,3 millioner, 18 ganger storeblind. Har den minste stacken. De tre blir for tynt. Innersund på knappen, knekk tre. Det også litt fordel Kagru nå da, for Innersund, han har ikke noe sånn der overiver etter å åpne knappen. Så fremt han ikke har en god hånd da. Det endrer jo på ting. El portugués. Så det Bedell I lilleblind. Tror vi dere el portugués nå? I show you, but don't show anyone else. Bedell kaster. Ja, 3-2 offsuit. Den vel en av få hender du trygt kan slippe I den situasjonen der, uten å få kjeft av noen. Ja, det blir I så fall bare for å prøve å et rent stil I blindekrig, altså spille opp og så kaste på kontra, eller hvis du får skyen og floppe noe litt sånn bedre enn forventet. Ja. Det går an, men her kommer igjen stackstørrelser inn og dynamikk på bordet og sånt. Og hvis, det en spiller, så, hvis du vet at spilleren til venstre for deg veldig passiv, du har fått en klar indikasjon på at han eller hun kun syner eller går over med veldig gode hender, så kan du I større grad stjele hvis det blir en situasjon hvor dere I blindekrig. Men da skal du ha et klart read på det, som vi kaller det. Samme situasjon som sist her. Kagru som pusher på Rande. Rande har seksepar og syner. Og foran. Men det for Rande sitt turneringsliv. 17,3 millioner. Får han en dobling her, så vil det være Kagru som nede på 20 et eller annet sted. Og da det han som har den minste stacken av de fire. Og Kagru trenger hjelp her hvis han skal slå ut Rande. Oi, oi, oi. Og her kommer floppen. Det knekk der for Kagru. Nå det Rande som må dra på. Han trenger en sekser. Kagru foran. Og en knekk til. Forandrer egentlig ikke noe, bortsett fra nå bare ett kort som kan redde Rande på river. En gate igjen. Hadde to muligheter til å treffe sekseren. Nå det hans siste. Og det en åtter. Trond Rande ute på fjerde plass. Og får da med seg 33 000 euro for plasseringen. Blir nummer fire I main event, Trond Rande. Da var det bare resten igjen. Og da de treveis. Ja, Trond Rande, vi har jo snakket om han tidligere. Har jo... Du tar han, og så tar vi en headset etterpå. Den 17. Plassen da, fra 2013 her I Dublin forbedrer den kraftig. Men nå de tre. Robert Einar Kagru opp på 55 950 000. Han har mer enn halvparten av alle skjetongene I spill. Det ikke så mange wheelblinds som skiller mellom Innersund og Tom Axel Bedell. Da skal vi fortsatt sitte som vi gjør. Kagru da med mer skjetonger enn de to andre til sammen. Det, det lover jo bra for Kagru sin del. Så blir det en intern duell da mellom Per Frode Innersund og Tom Axel Bedell om hvem som skal posisjonere seg her. Ja,
noe som vil ha mobilen? Ja, men det stor fordel Robert Einar Kaggrud nå. Jeg tar pokalen, og så kan dere få litt penger. Du kan få tøffler. Bedell har jo ikke deltatt på så mange NM før, så det ikke sikkert han helt skjønner hvor høyt verdsatt disse NM-tøflene Nei, så fremt ikke da hadde vært en sånn G på dem, så... Jeg vil jo si det at det en mann som hadde komplementert antrekket sitt med et par tøfler, så må det jo være Bedell. Ja, da helt klart. That's nice, huh? Blir skjenkt til Linnesjøen i første hånda. Nå jeg veldig spent på å se hvordan Robert Kaggrud manøvrerer videre, men før vi får se det skal vi høre fra Trond Rande som nettopp røk ut. Jeg står her med Trond Rande som blir nummer 4 i main event. Gratulerer med en hederlig innsats. Vi tar hånda du ryker på først. Det dame knekt, og så syner du inn med par i 6. Fortell om vurderingen. Nei, han skyver i small blind, jeg setter i big blind med bare 6. Jeg har 17 bigs, det må synes. Sånn er det. Jeg kan ikke gjøre noe annerledes. Og Kaggrud brukte jo den siste tiden før dere gikk heads up der, litt sånn, han begynte å presse deg litt fra sin posisjon. Hvordan opplevde du hans spillestil? Nei, han spiller jo helt korrekt med tanke på stacken han har der, så det vanskelig da. Når jeg litt short. Ja. Men du, gjenta det for oss. Hva din bakgrunn som pokerspiller? Nei, jeg bare hobbyspiller. Ja. Og så sitter du da på et finalebord sammen med Bedell, som har mange million gevinster i beltet rundt pokerbordet. En Kaggrud som har masse erfaring i NM-sammenheng. Og så ble du litt sånn blant amatørenes et amatør-alibi. Hvordan var det? Jeg har spilt mye kort, så det mulig for alle. Det er bare å spille nok. Så. Og du får jo med deg en pen sum, som gjør at du også får en ordentlig påskeferie, vil jeg tro. Absolutt. Jeg fornøyd. Jeg føler ikke jeg kunne gjort noe annerledes enn det jeg har gjort, så jeg fornøyd med spillet mitt. Ja. Takk for praten. Når det tre vei, så tar jeg alle penger. Robert Kaggrud, som har åpnet til 2 millioner. Tom Axel Bedell med pocketdamer i Storeblind etter at Innersund kastet. Ja, her ville det jo normalt sett vært alle pengene på før flopp, men jeg har tatt feil av Bedell før. Han sier race. Og går til 3,8 millioner. Det nesten et clickback. De andre som stusser litt der og lurer på hvorfor han ikke må gå til 4 millioner. Det en årsak til det, Kjetil. Ja, for du må ikke doble det som budsummen. Du må doble det som økningen på budet. Så når Storeblind 1 million, så hvis Kaggrud går til 2, så har han økt med 1. Så da kunne Bedell gå til 3. Så går Kaggrud all in over her, setter Bedell all in, og Bedell skal jo ingen vei. Jeg må syne, han var ganske rask her, visste at hvis han ventet for lenge, så ville det bli kalt en slow roll. Og da var han rask. Og det godt å se, for da... Ja, han fortalte vel... Queens! Bare Innersund, at dette en situasjon Innersund liker veldig godt. Kom, men det damene mine! Og det for turneringslivet til Tom Axel Bedell. Det for chip-lyden i turneringen. There we are. Oh yeah. Wow. Trygg flopp for Bedell. Yeah, club. A small club. Vi la kløver for å ta vekk alt for Kaggrud. Give me a queen. Queen is okay. Please give me a queen. Queen is nice. Femmer som parer bordet. Og så river kortet. Kun et S eller en konge som slår ut Bedell. Give me a five, please, a five. Og det en syver. Tom Axel Bedell er chip leader, spiller på 42,6 millioner. Robert Kaggrud ned på 35,4. Så fort kan det snu.
en eneste coinflip, og ingen av spillerne gjør noe galt her. De spiller helt riktig. Det spiller seg selv, det, den situasjonen der. Så han borte og skyller seg litt grann til Kagerud for oppførselen, men showet litt, og Kagerud tar jo det med et smil. Dette er flyplassen, da. Der er det fem timers kø, så det er jævla kjipt å være der. Ja, Robert Kagerud, litt stram i maska. 35 ganger Storeblind, fortsatt rom for spill. Vi tar en liten pause.
teste lyd. Axel Bedell som har overtatt chipliden treveis på finalebordet, og nå kan det tenkes at vi får se helt andre tendenser fra eldstemann. Men vi har fått med oss Sverre inn i kommentatorboksen. Sverre, nå er de tre, og du har jo sittet og fulgt med på spillet her, lagt merke til tendenser, blant andre hos Innersund her. Ja, og Kjetil, vi skrøt litt av Innersund her underveis i, ja, da de fortsatt var fire. Og Metan har faktisk omstilt litt grann. Det har vært litt mer, det virker som han har plukket opp noen ting om hva han kanskje bør og ikke bør gjøre i like altså da i forskjellig grad til det han gjorde i går. Samtidig som vi får den høyningen her fra Bedell, kan vi si at vi snakket om det, Ørjan Skommo og jeg i en studiopause også, at det er en bratt læringskurve når du spiller disse finalebordene. Du kommer inn uten noen tilsvarende erfaring, og da lærer man veldig mye på kort tid, men nå ser jeg at det er en actionpot igjen her. Ja, det er for det er kongepar hos Bedell, Kaggru som forsvarer med knekt syvs ut og flopper toppar her. Det har han også en hjerter. Og Bedell som fikk full dobling på bekostning av Kaggru. Jobbet godt og er oppe på 48,2 millioner bak her. Kaggru som har 27,6. Agerer litt raskere nå Bedell. Byr 4 millioner. Kaggru blir satt skikkelig på prøve her. Er litt mer villig til å putte inn jetongene selv nå som han har mest av de. Oppet aggressiviteten til syltlatene, selv om dette her selvfølgelig bare er et eksempel med kongeparet. Er det vanskelig å ikke være litt aggressiv? I had them here and I said 4000. Nå er det Kaggrus sin tur, ok. Ja, han sa 4000 her. Og Bedell får lov til å by 4 millioner, og det er snakk om for the good of the game. Det var helt åpenbart at her prøvde han ikke å drive med angle shooting. Hans intensjon var å by 4 millioner, han sa 4000. Det er ikke så ofte man spiller med millionbud når man spiller poker. Han har jo omtalt disse 1 million jetongene som tusenlapper tidligere også. Så det gir mening det. Ja, men det visste jo ikke Floor. Men Floor var helt enig i det. Men dealer skal si fra Hjerter S på turn. Kaggru med flushdrag nå. Det er et overkort til Bedells par. Han snakker først. Det ligger 14 millioner i midten. Snakk om et fint skivekort her for Kaggru. Det er det første jeg tenker. Problemet er jo at Bedell på en måte, det er i blindekrig da, men Bedell har jo vært ganske saklig denne gangen her, så høynet han på Kaggru sin store blind. Har hatt en tendens til å limpe med hender som han kanskje tenkte ikke tåler motstand. Nå sjekker han, gir Kaggru muligheten til å ta et gratiskort. Kaggru får jo muligheten nå til å gripe initiativet. Jeg blir sjokkert hvis han tar gratiskortet her. Sitter med par og flushdrag da. Han sjekker. Nei, han gjør det. Og fylle flushen i bunn. Bedell igjen som snakker. Han tenker vel at når Kaggru ikke bydde der når det kom et S, så kanskje kongeparet mitt fortsatt er godt. Ligger jo fire til strit her også, så det er en faktor å ta med. En femmer vil være en strit. Vil tro vi får en sjekk fra Bedell igjen her, ja, altså.
og ikke et ord så langt. Har vært veldig pratsom tidligere. Nå han helt stille. Det ser ut som at jeg tar feil her, at Bedell skal inn og by i denne potten. Griper etter setonger. Og byr 5 millioner. Kagru sitter med flush. Det er bare 2 flush-kombinasjoner som slår an, med hjertekonge og hjertedame. Det blir nok høyna. Spørsmålet om han går for alt eller litt. Og går til 16 millioner Kagru. Prøver nå å få mer ut av Bedell som sitter der med kongeparet. Har igjen 7,6 millioner bak da. Kagru, der kan det være at, eller selvfølgelig er det helt bevisst, men det er dette Bedell tenker kanskje at han skal høre hva han sier, men kanskje at han prøver å gi inntrykk av at det er mulig for Bedell å få ham av med 7,6 bak. I inntrykk at man ikke har folder cut til, så dette her tror jeg Kagru treffer potensielt ganske bra. Kan si det slik at skulle Bedell synt her, så synes jeg frontbudet hans fryktelig svagt. Kaster han her, så synes jeg frontbudet til Bedell veldig godt, og det blir jo veldig resultatorientert. Men hvis han kommer frem til at sjekksyn blir dyrere enn frontkontra, at jeg stoler på han da, så er det jo en god tanke bak det. Hva faen er det her? Nice play, sir. Anerkjenner spillet til Kagru. Jeg er nødt til å gi deg en presang, og så skal du få litt applaus. Å, det blir kast! Og får opp og til applaus på kjøpet Robert Kagru fra Bedell. Nei, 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 nei. Kan vi gå hjem nå? Røykepause. Ja, der er Kagru tilbake i ledelsen. Har riktig nok ikke fått tilbake alt som Bedell tok fra ham for litt siden. Jeg kan ikke sjekke på riveren der, for liksom... Sjekker jeg du går all in, så er jeg nødt til å syne. Da velger jeg heller å by litt, og går du over, så kan jeg kaste. Bekrefter akkurat det du sa her, Sverre. Ja, og jeg må... Jeg skal si passo, men mitt det trenger ikke pagarle. Jeg har mitt ompokket inn, som jeg sover med vågjeste. Merker jeg har veldig lyst til å få med bordsnakk her, men jeg er imponert over dere som har ventet på Bedell så ofte i dag. Ja, men det er når Bedell kjører showet, og jeg synes det er interessant. Ikke alltid, men ofte det han sier. Men da viser det seg at det budet i front gjør at han sparer veldig mange skjetonger. Sjekker han, så er han nødt til å syne et hvilket som helst bud, føler han. Jeg holder med ham i det også. Knekt 7 hos Kagru limper inn på... Innersund sin store blind. Innersund har 10-6 off. Velger å ta seg en gratis flop der da. 4-3-S. Ingen av spillerne treffer. Kagru sjekker. Innersund sjekker bak. Konge på tørn. Da skal Kagru representere her. Byr 1,5 millioner.
Bergstrøm sitter der med 10 høy. Og kasser. Fagru fortsetter å hakke litt grann da. 44,6. Da det ikke store potten til han skal ta før han tilbake der han var for litt siden. Nei, det jo åpenbart at Kagru han har giret om litt grann her nå, og det Innersund da, som havner litt i skvisen mellom de to andre som har veldig mye skjøtanger nå. Nifems ut for Kagru på knappen. 44 ganger Storblind, drøyt. Akkurat den biten veldig enkel, nå som vi har Storblind på 1 million. Åpner til 2 millioner. Innersund har knekt 7 i Lilleblind. Bedell har 4-3 i Storblind. Var det dette her med å forsvare da, Bedell? Har ikke vært så villig til å gjøre det tidligere, men da var det en helt annen dynamikk. Nå de treveis, og jeg tror Bedell har omstilt seg. Han det syner. Ser ut til å stemme veldig bra det, og det jo helt nødvendig å omstille seg etter hvert som vi blir færre spillere på bordet. Konge knekt 2. Ingen av spillerne treffer, ikke stort der for Bedell. Og da blir det ofte sånn det blir at det spilleren som har initiativet som tar ned potten med å se bette. Ikke garantert at det kommer til å skje, for Bedellen har spill i kroppen som vi nok enda ikke har sett noe særlig til. Han har nok et arsenal av spillet i seg som han har spart til de siste fasene. 1 million fra Kagru, det det minste du kan by. Ofte kan det være nok til å få jobben gjort, og dette en av de gangene viktige. Det de å ta med seg der. 48,1 millioner. Ja, da var vi tilbake da vi startet. Da har du all chipsen enda en gang. Ha? Skal vi bare gi oss nå, så tar jeg pokal. Oi, oi, oi. Jeg tror Kagru, eller jeg sikker på at Kagru føler at han har veldig god kontroll på dette her. Hvis de bare kan spille sånn småspill, Kagru kan sitte og åpne og enten ta ned potten direkte eller ta den ned med C-bet på flopp. Men så det noe slik med poker at plutselig får man en sånn eksepsjonell situasjon hvor det to store hender som møter hverandre og som ikke kommer seg av. Det kalles en setup. Slik som vi hadde da med S-konge mot dame-dame her tidligere. Nå skal Bedell spille opp på Kagru sin storeblind med 5-4 off. Han har giret om, han har omstilt seg, det ser vi nå. Bedell ville ikke gjort dette her da de var, ja, ikke engang da de spilte 4 eller 5 veis, tror jeg. Nå gjør han det. Kagru har en hånd som han absolutt kan forsvare med knekk 10 ut, men ikke sikkert han har fått med seg at Bedell har omstilt riktig ennå. Floppen kommer konge høy. To kløver, en sjuer sammen med kløverkongen og en toer. Bedell snakker først. Det jo ingenting her for noen av spillerne da, men det Bedell som hadde initiativet. Nå gir han fra seg det ved å sjekke over til Kagru. Velger å ikke se bette der. Jeg litt overrasket over det. Han skulle jo potensielt representert den kongen. Så kommer det en dame på turn. Åpent stridrag for Kagru nå. Da skal Bedell by. Det ligger 6,1 millioner i midten. Han byr tungt. Det der 4 500 000. Men nå som Kagru har fått dette stridraget, da, så det mye mer interessant for han å fortsette. Jo, men igjen, samtidig så han har jo beste hånda her, det vet jo vi. Men samtidig, hvis han tenker seg om, da, hvis han har 8 outs, så kan du gange det med
med to sånn ish, så vil du ha prosentmessig vinnersjanse bare på det hvis han tror at Bedell har treff på enten kongen eller damen, og da får han med det tunge budet til Bedell rett og slett ikke god nok odds til å syne for å treffe, så hadde alternativet vært å gå over, og det ville vært veldig risikabelt, så Kaggerud han kaster. Og det virker jo veldig overbevisende også når Bedell sjekker floppen for så å legge inn et opp, forsinket oppfølgingsbud på turn som så tungt. Ta litt tilbake da, Bedell. Så det jo da tredjemann da, Innersund, han sitter rolig i båten han. Ja, han jo kjempehappy hvis disse to bare går i clinch og den ene slår ut den andre. Da vil han klatre på premiestigen. Og kan nevne det at nå så alle disse tre garantert minst 477.000 norske kroner, sånn rundt regnet. Så det vel en kvart million kroner cirka i forskjell fra tredje til andre plass. Så da, det god nok grunn det til å sitte litt rolig i båten i perioder. Ja, når du sier en kvart million, så var du til, altså til og med litt konservativ. Ja, det kan du se. Ja. Andreplassen vil få 746.000 norske kroner. Her det Innersund som slår tilbake på Kaggerud som prøvde å limpe fra Lilleblind. Og Kaggerud kaster raskt. Får tilbake Storeblind og Anten som har lagt ut, i tillegg da til 1 million fra Kaggerud. Kjærkomment for Innersund. Han har ikke tid til å sitte og vente på disse gode hendene, som for eksempel Esknekt lenger nå. Han må trylle fram litt grann spill. Hvis han blir sittende og kastet for lenge, så er han plutselig nede på kritisk stack. Under 10 ganger Storeblind. Så kan det selvfølgelig skje at selv om han får det på med dårlig sånn, så kan han vinne og få dobling også. Da jo ting snudd på hodet igjen. Så dette her, etter hvert som det drøyer ut, blir mer og mer, ja, hva skal vi si, det blir høyere og høyere varianse. Og det jo ikke til fordel for denne mannen, Robert Kaggerud, som har lyst til å spille små potter. Nå åpner han S2. Innersund med knekt 80 i Lilleblind. Han kaster Bedell i Storeblind. Har konge 10. Sitter Bedell og funderer her da. Han skal nok ganske sikkert spille konge 10 fra Storeblind her, men spørsmålet om han skal syne eller om han skal øke prisen litt. Det blir et syn. Floppen 7-7 konge, Bedell med to par. Kaggerud også par, men det det paret som ligger i bordet som begge spiller akkurat nå. Bedell snakker først, så skal han ta tilbake litt skjetonger her da. Skal han ta tilbake ledelsen kanskje til og med. Sjekker til Kaggerud som sjekker bak. Her snakker vi pottkontroll fra Kaggerud. Han vet at S-høy kan være godt nok. Samtidig som han holder potten nede slik at han potensielt kan syne eventuelle bløffforsøk en eller annen gang underveis her, så byr Bedell 3 millioner inn i 5,5. Igjen så bruker han disse litt større budstørrelsene. Det gjør at han opper variansen. Den blir høyere, og det jo nettopp det Robert Kaggerud ikke ønsker.
Ja, han nok mer komfortabel med å heller spille mange små potter og holde det på det trygge, for han føler seg komfortabel med å spille mot disse her og vil gå ut i pluss i lengden. Så Kagru kaster. Nå Tom Bedell chip-leader igjen. Det ikke nok ikke mye som skiller mellom han og Kagru. Så kan det selvfølgelig skje at selv om han får det på med dårlig sånn, så kan han vinne og få dobling også. Da jo ting snudd på hodet igjen, så dette her, etter hvert som det drøyer ut, blir mer og mer, ja, hva skal vi si, det blir høyere og høyere varianse. Og det jo ikke til fordel for denne mannen, Robert Kagru, som har lyst til å spille små potter. Nå åpner han S2. Innersund med knekt 8 i Lilleblind. Han kaster Bedell i Storeblind. Har konge 10. Sitter Bedell og funderer her da. Han skal nok ganske sikkert spille konge 10 fra Storeblind her, men spørsmålet om han skal syne eller om han skal øke prisen litt. Det blir et syn. Flappen 7-7 konge Bedell med to par. Kagru også par, men det det paret som ligger i bordet, som begge spiller akkurat nå. Bedell snakker først, så skal han ta tilbake litt skjetonger her da. Skal han ta tilbake ledelsen kanskje til og med. Checker til Kagru som checker bak. Her snakker vi pottkontroll fra Kagru. Han vet at S-høy kan være godt nok. Samtidig som han holder potten nede slik at han potensielt kan syne eventuelle bløffforsøk en eller annen gang underveis her, så byr Bedell 3 millioner inn i 5,5. Igjen så bruker han disse litt større budstørrelsene. Det gjør at han opper variansen. Den blir høyere, og det jo nettopp det Robert Kagru ikke ønsker. Ja, han nok mer komfortabel med å heller spille mange små potter og holde det på det trygge, for han føler seg komfortabel med å spille mot disse her og vil gå ut i pluss i lengden. Så Kagru kaster. Nå Tom Bedell chip-leader igjen. Det ikke nok ikke mye som skiller mellom han og Kagru.